is coming to town. Old Saint Nick, I'm making his rounds. If you've been good, you got that right. Toys will come down your chimney tonight. Ooh. Your chimney tonight. Ooh. Your chimney tonight. Ooh. Ha, you got that right. Leading all the pack tonight, landing on that rooftop snow. Oh no, don't need no road. Oh no, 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 don't need no road. Hey, hey, oh, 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 oh. Shining with sparkling lights. We'll have so much fun here at Christmas. Stars will make the night so bright. Cherish every
every good thing at Christmas. Kiss me under the mistletoe. Light the fireplace and roast some chestnuts, 'cause it's Christmas time. Look, the snow is falling down. It's covering the town, and kids are all waiting for Santa Claus. Ringing, you know reindeer are on the way. Write some cards and wrap all the presents. Let's enjoy the holiday. Come and join me, it's time for Christmas. Let the atmosphere warm your heart. We'll have so much fun here at Christmas time. For laughing, time for play. We love the holidays. It's Santa Claus with
kiss, for the mistletoe is up on the door. A lovely Christmas night. Look around, flakes are falling down. What a magic atmosphere tonight. Oh, I love those shiny lights. The holiday, together we stay, singing and praying. It's Christmas time again. Shines for you and shines for me, this magical day full of glee. Oh, here he comes on the sleigh. It's Santa Claus with the reindeers. Yes, look at his bag. What's in there? Tell me. There's plenty of gifts for all the kids. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Sånn, folkens. Hallo, hallo. Hallo, hallo, hele gjengen som har kommet inn frem til nå. Beklager at det ble mørkt der, men jeg drev og surret meg nå også. Jeg rakk ikke tilbake satt før det var for sent. Du får si hallo, kærer. Hallo, hallo. Hallo. Lyden er bra i dag, folkens. De kan få bare... De kan få bare si ifra, hvis det er... Ja. Lågt eller høyt. Det verste er vel hvis det er høyt. Rett og slett. Sitter gutten? Jo, her går det bra. Vi har så langt en stille, fornuftig morgen. Vi har jo akkurat startet, så da går det jo litt før det dukker opp noen folk. Så til de som er her, så burde de ikke ha utnyttet å skrive til oss nå. Joakim, god morgen. Sverigetur i dag, så får bare sett 30 minutter. Ja, men det er helt i orden. Du får ha god tur i dag, og så får du kjøre forsiktig. Det er... Folk har det travelt om dagen, så pass på at du ikke blir en av statistikken. Da hadde det vært surt. Sånn, i dag skal vi starte... Ja da, sett og gutten. Han Rune og han er, ja. Fredrik. Jeg er her, vet du. Kallan har vipset deg på bedriftnummeret, Fredrik. Skal vi se. Jeg skal logge inn, jeg vet du. Ikke hva som står på streamen. Tor Rune, så står stor T, og så står det stor R og stor U. Ja vel? På streamen. Ja, det er ikke så nøye. Nei. Skal vi se, hvor er bedriftsvipsen min enda? Der. Jeg fant den til slutt. Ser du nå? Skal vi se? Jeg kan svare av deg, jeg ser Tor gutten. Du lurer på om jeg har startet med 15 du ville ha? Nei, dessverre så har jeg ikke røkk i det, for jeg var hjemme da klokka var 2:30 i natt, etter å ha vært med å hente bil sammen med søskenbarnet mitt. Så jeg tenkte at PC og jeg gikk hver vår vei når jeg kom hjem, og så ble det natt da. Tusen hjertelig takk for 6 kroner på donasjon på Vips, Fredrik. Veldig hyggelig, tusen takk. Ja, det var litt slik bakpåliggende her med den chatten bare til jeg fant fram. Vi skal starte hos en Kjell Gunnar i dag. Og drive med noe gras. Så skulle jeg ta med meg krona, var det det du pratet på siste gang, Kjell? Ja, jeg er på tur bort med lastebilen så jeg kan transportere det. Ja, da skal jeg ta den ut og bygge ut det.
For da kan du sitte og lese litt chat mens du reiser. Aron, hvordan du vipser? Jeg skal ta fram vipsnummeret mitt her. Jeg har ikke sett opp noe på streamen min nå. Det tenker sikkert mange at det er dumt gjort, men det jeg oppfordrer nå da, at nå er vi jo inne i en tid som ikke er så lett for folk. Altså, det er dyrt å leve av. Så jeg prøver å ikke oppfordre til donasjoner, for jeg synes det er greit at folk har sine kroner nå fremover når det begynner å rusle mot nytt år og strømpriser. Men de som spør skal få. No problem, no problem. Skal bare få ut med maskinen, altså. Sånn. Hvordan skjedde med bilen min? Nei, det var litt av en greie da du fant Kristoffer. Fordi at det som skjedde var da at de gikk ut og startet bilen. Fordi at jeg og hun Kine må skulle utover og handle. Og så skulle bilen bare få løp til å kakle og gå seg varm. Og det som da skjedde, var det at hun Kine sa, ja, nå var hun klar, jeg er klar. Og så sa jeg, ja, det spørs på bilen da. Så hun gikk og tittet, for at vi har hatt litt problem med servopumpe, som har skreket, så jeg sa at hun i hvert fall hører at den har gitt seg. Og så, ja, den høres ut som en traktor, sa hun. Traktor, sa hun, for denne bilen har jo gått veldig fint. Ja, og så gikk jeg og øvnet ruta på gangen da, så tenkte jeg, nå er huseigeren hjemme til å starte Satoren sin, tenkte jeg. Det var ikke det som hadde skjedd, fordi jeg tenkte jeg får ha på meg jakke og gå ut og se, og så på tur ut så bare bøgde jeg meg da, tittet under bilen, der lå hele, og da mener jeg all olje som du kan få ut av den bilen, lå under den bilen på bakken. Så da hadde knøkket rådet, og så hadde rådet kakket høl på blokket, og så hadde den bare pumpet olja seg beint ut. Men ja, skal vi se... Sett og gutten, ikke mas. For hvis du maser, så blir det ingen traktor. Så enkelt er det. Det er helt riktig. Han tek det når han har tid, og hvis ikke du har tid til å vente, så blir det dårlige greier. Det stemmer. Sånn. Oi, vipp. Ja, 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 ja. Jeg vet at det er VIP som skal stå der. Sorry, jeg følte ikke med. Jeg satt og så på så mye på en gang. Ja. Skal man se her da, Kjell Gunnar. Og der står jeg fast. Hvor skal du ha hjulet på utsida? Nei, det ser du jo. Det er breie hjul fremme, men som er det hjul bak. Må se. Nei, hvis vi ikke får den opp av noen, så vet vi ikke hvordan vi skal få den opp. Jeg ga gass, sier du. Yes, kjør meg fast. Ja da, vi fikk oss tak i en ny bil i går, som jeg var borte i Vesteringsbygget, det er ikke så langt herifra. Så var det mest å kjøpte ut en Volvo V70, som jeg fikk overraskende billig. Så ny bil er i boks, heldigvis. Heldigvis, ja. NB Minty, halla halla. Det gikk tungt dette da, Kjell. Ja. Gammel sliter. Men. Skal vi se her. Jeg kan ta oss og fikse opp i et av det der tullballet mitt her. Hva syns folk om denne der nye stream-tømnelen min? Det er jeg spent på, da. Men,
Jeg drev og tenkte på at jeg skulle teste massen i dag. Ja. Men har du rivo på deg, Kjell? Ja, jeg har den kun belte riva. Ja. Sånn, og så gjør vi det sånn. Da har de ikke fått litt bedre rettskrivning enn det var i sted. Kan dere si hei Kløne Fredrik? Da har jeg gjort det. Hei Kløne Fredrik. Hei Kløne Fredrik. Leker med rotta med dorulla. Du gjør det, du ja. Du har ei rotte. Ja. Jeg husker jeg hadde en kamerat, han hadde slik ørkenrotte, og så var jeg på besøk på bursdagen, ass. Fy flate, den fordømte ørkenrotta beit meg i fingeren, den da. Endte med at jeg måtte i vegen og få takke stivkramp og drit og lort. Så ja, den gangen så tenker jeg som så at rotter har i en. Jeg og rotter er ikke kompiser lenger, så der, ja. Hvorfor skulle du stoppe der, da? Dumme bil. Ja, men så kjør da. Ja, men speedometer-problemet er ikke så ille på deg, Fent Kristoffer. For det er bare en liten ting i... det er bare en liten ting i... på toppen på girkassa. En liten plastikksak, så du bare... Ja, nå skal du kjøre. Vent litt, skal vi fikse. Vi trenger egentlig ikke ha på noe av den dumme trafikken, så jeg skal slå den til. Du trøkte på escape, du da! Det gjorde jeg! Ja, takk for det! Du var ikke den eneste som merket det. Jeg lurer på... Flate, tenkte jeg. Nå går det hele greia til helsikke. Ja, der var jeg ganske skrånesikker på seg, nå. Og så bare, vent litt. Og så bare... Sett av gutten, du har en ski av hu av hund, ja. Games of Nissia, det er rett dikt. Kjell Gunnar Sand... Jelin Lund, eller må jeg si Kjell Gunnar Lund, for det, da slipper jeg sitte og lese opp at det går i feil. Hei, du er verdens beste YouTuber. Fortsett med det du gjør. Du er morsom. God jul. Tusen hjertelig takk for det. Veldig hyggelig å høre. Da jeg rygga... sånn. For du hadde et digert grasjord oppe på haugen her, du. Ja, det har du. Åja, de er oppi der, de. Rune, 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 her. Her. Er det manuell eller automat? Det er da heldigvis manuell. Altså, jeg kunne ha godt tenkt meg automat på grunn til foten min, men... Da går det dyrt. Fredrik, kan du kjøpe en Fendt 1050? Vi får se hva vi gjør senere i dag. Alle kaller hunden min Rotte. Åja! Ja, det er ikke så hyggelig sagt om hunden til andre da, kaller den for Rotte. Det er da min mening. Er det den der digre som står nærmest benken der, Kjell? Ja. Du, dæven! Jeg skal kjøre masse i 135 med den, ja. Nei, dette er 185. Sånn, det var det. Nå der. Da er vi i gang, folkens. Skal du slå hele jordet, Kjell? Nei, ikke slå hele, men en andel i hvert fall. Alle, eller? Ja. Da må jeg prøve å finne ut når jeg sånn cirka er på helve jordet, da. Det må bli akkurat bort på skogsvingen her. Ja. Rune, si hei, Kåre. Hei, Kåre. Sånn, skal vi se det. Sånn, jeg må rydde opp at den ytterkanten, ja, kan ta den med en gang, så den som da kommer bak med raka slipper å vente på at jeg kjører rundt.
Egentlig skulle vente du å ta en runde før jeg begynte å snu noe. Ja, jeg måtte bare følge med på noe greier her. Farming, halla. Si halla til dikka nå. Halla! Skal jeg ta og klemme meg snart over på andre siden igjen, Ola? Ja, det kan du. Fredrik Allan, si Kjell Gunnar er best. Tusen takk, det er hyggelig å høre. Da tror jeg vi sier at helve jorda er her. Ja, det er antrent der. Du, har du taket litt feil på størrelsen så er det til traktoren din? Det kan hende. Setor gutten, ja, vi har spilt Construction Simulator. I hvert fall Kjell Gunnar og Rune. Det er det ingen tvil om. Jeg har spilt litt rann jeg også, men jeg ble ikke i nærheten like betatt meg en gang som de to. For jeg tok ikke testen min så veldig lenge. Jeg bare testet litt, og så informerte jeg guttene om spillet, og så ble det de som ble tekta. Det ble det. Jeg kan i hvert fall si jeg har spilt litt. Du har nok spilt mer enn meg, ja, Kjell Gunnar. Til dykkene som er innom her nå, er det noen til dykkene som var på Phasmophobia-streamen, som var om onsdagen? Ikke brydde jeg om meg, du, Thor. Nei, nei. Jeg bare driver med noe rart her. Du driver med? Nei, det... Det er det jeg skal prøve å finne ut av selv. Det er morgenen, så jeg... Ja. Ja, men jeg kan spørre, uansett, for jeg har jo fått denne kontrollen, Thor. Mm. Går den i standby-modus til seg selv? Ja, hvis du ikke bruker den, ja. Ja, ja. Ahaha, fancy. Han runar ikke dobbelt joystick, nei. Det har han ikke. Nei, jeg har enkel Thrustmaster joystick som jeg bruker på laster på traktor. Hallo, Tobsan! Også Mr. Farming, han var innom. Hvis du kan vil se noen artige utvalgte klipp den streamen vi hadde da, om onsdagen, så sjekk ut TikTok-en min, for der ligger det i bøtter og spann. Det var mye rart. Det gjorde det. Farmer Galde, liker du T8? Ja, altså, da, i hvert fall inne her så var det en veldig fin traktor, den jeg har fått ordnet med. Jeg har jo sagt det slik hele tiden at det er jo ikke personlig ment mot traktormerket, men jeg har aldri vært egentlig noen New Holland-type. Det mener jeg er en ærlig sak. Ja, det er jo det. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg kjørte uhørbelig mange timer før med New Holland. Og etter den kjøringen med den traktoren, så har det liksom ikke... Ja, det har liksom ikke gitt meg noe sånn der wow-faktor. Nei. Oi, se her! Det er en kant her, bare så vet du om det. Ja, jeg fant den når jeg satt og leste chatten. Tenkte, ja, jeg legger litt ut om meg, ja. Jeg vet ikke hvordan det kommer fra. Så du riva meg? Yes, det gjorde jeg. Ja. Ikke sant jeg har store, fin traktor i forhold til rive? Noe så gale? Ja, ja. Jeg har fått teste seg nå. Ja. Tobsan, hvor er en jondyrkøpp? Ja, ja. Neida. Bare en massekupp. Ja. Skal vi diskutere kupp, så tror jeg det er samme hvilken merke som står på den. Heldigvis. Ja. Da kan han være uenig for det. Han har massekupp med, skrev han. Bare koppen funker helt rettikt. Han fungerer som regel godt enn så lenge du ikke slipper den i gulvet fra visse høgder. Og Joakim, han har peppa griskopp, ja. Er det nice?
Nå er det jo så du kan bestille Cupa Vatican ifra Spread-shoppen vår. Med Games of Thor-logoen på, hvis de kan være interessert i det. Hva er det du gjorde nå? Ja, nå er jeg dumt for å si knas i en cup, Tobsaun. Rune, før hadde jeg... Rune, jeg hadde en før, nå er jeg to. Men jeg hadde satt opp alt av knapper på joystick, ja. Stemmer. Han der setter gutten hadde en, men nå er han to. Ja, men det er tøft. Det er tøft. Og du har såpass dekopper, ja, Tobsaun. DFDS og Color Line og... Jeg tror jeg skal ha en Color Line-kopp en eller annen stand her i hvert fall. Nebuen sin Peppa Gris-kopp funker bra til kaffe. Ja, det gjør det nok, Joakim. For gravmaskin, ja, det skjønte jeg, sier til gutten. Det er veldig fint, også på skogsmaskinen med, fungerer det veldig bra med to. Og firmakopp fra jobben til pappa, skriver en Tobsaun. Ja, det som er dumt å ha mange køpper, det er at som regel så drikker en kaffe med to neva, og da blir det mye oppvask. Sorry, man tenker på at jeg kjører skript i denne her. Nå ble det veldig mye skriving. Har du mulighet til å ta litt rann lesing, Rune, så jeg bare får tatt ytterkanten ut av så mye bombing? Ja da, nei, men jeg kan lese litt, ja. Farmer Galde, godt å være syk og se på Games of Thor. Det er hyggelig da. Er det kaldt hos dere, Thor? Her er det minus 17. Det var en fint Kristoffer. Ja, vet du hva? I dag så måtte jeg gni meg to ganger i øyegutten. For når jeg sto opp i dag så viste det minus 24. Det kalles det med alt frem til i dag. Kulle er på tur oppover, skjønner jeg. Å, fytt i katten. Setor-gutten skriver at den kommer snart. Ja. Valtra-gutten, Halla. Halla, Halla. Takk for sist da, forresten, Valtra-gutten. Det er så koselig å se på dere. Koselig alle sammen. Tusen hjertelig takk for det. For Finia 81. Veldig hyggelig å høre. Takk for det. Så er den Tobsaun's. Hvordan Color Line-båt jeg liker? Det må være Color Magic, den nyeste. Fredrik, Fredrik Kalland, han må gå. Ha det bra, Fredrik Kalland. Ha det, ja. Og igjen, tusen hjertelig takk for donasjonen på Vips. Det setter kjempestor pris på. Suzuki Mobil, god formiddag, karer. Håper dere har en fin dag. God formiddag, Suzuki Mobil. Jeg har nå en fin dag. Jeg begynner å bli litt forkjølet, men ellers bra. Ja, det står til bra her også. Hermed står det til bra. Håper du gir deg det godt hjemme. Ser på en farmer, Galde. Ser på stream pluss ny episode. Det er nice. Og så har vi han General Pang. Han tror jeg har reist på månen en tur, for det... Han skal nok forestille at han har skrivet det at Rune, jeg er i måneland. Edvard Gravern, morgen Thor og Rune. Morgen, Edvard. Halla, halla. Har du, bare slik, det er ikke meningen å forstyrre denne runden, men har du egentlig sjekket om den der massen drar den riva hvis du folder den ut og trykker på B? Kan ikke skjønne hva du mener. Har ikke testet denne rive på denne traktor i det hele tatt. Morgen, folkens, mente Edvard Gravern. Morgen, morgen. Hallo. Nice, Rune. Jeg digger Color Magic kjempemye selv også. Skal med henne i januar 18. januar, ja. Tøft, Tobsaun. Du friserte at det er framhjulet mitt, du og Kjell. Har du bøtesaker opp i den her traktoren din, du? Nei. Nei, jeg får kjøpe felgen da. Det er sånn brukt bakgate, det går nok bra. Ja da, Fent Kristoffer, dere er de beste å se på. Tusen takk for så mange fine og morsomme videoer. Det var en Fent Kristoffer.
Veldig hyggelig å høre, Fenn Kristoffer. Jeg vet at du virkelig setter pris på kanalen, fordi at du har det å være her så lenge jeg kan hukse. Skal vi se, Edvard Gravern, han sæl juletrær og har brøytevakt. Kan bli et travelt døgn på han, da. Det kan brått bli fryktelig travelt også. Kjell Gunnar har samme fornavn som faren min, også skriver en Tobsans, for faras har fornavn Kjell. Ja. Ja. Det er kult. Det er kult, ja. Far mye galde tror massen til runa er modifisert, så rive går lett på den. Vi får se, vi får se. Jeg husker ikke hvor det ble jossa opp i når det gjelder torque på den traktoren der, men jeg tror nok at det stemmer at han er ganske relativt småkvass, om ikke annet. Ja. Alle som så naboseriens oppstartet, var det ikke denne jeg hadde med meg fire perlbunta på? Jo, jo. Jo, to frem og to bak, ja. Ja, ja. Skal vi se. Valdra-gutten, han er på skola. Og må passe på å følge med på skola med, da. Ikke bare på tulleboka på nuss. Ja, det er viktig å følge med på skolen. Topsons, han gleder seg til å gå ombord på Color Magic. Det skjønner jeg veldig, Topsons, for det er veldig fine båter. Suzuki Mobil, bra å høre. Sitter og kjører julelaster på jobb og ser på dere. Du får huske på å kaste et blikk opp samtidig også, da, så du ikke kjører borti nå. Fredrik Allan er tilbarsatt. Hyggelig, hyggelig, Fredrik. Og oldefaren min jeg ikke fikk se het også Kjell, tror jeg, skriver en Tombstones. Ja, det er mye Kjell i slektet der, da. Ja. Det er mange standarder Anna-kort generasjon. Vet du hva, jeg er veldig glad for at type navn ble sluttet med i Norge. Nei. For eksempel slik som Anne, ikke sant, da jente, og så heter far Knuts, da blir det Anne Knutsdotter. Åh. Altså, ja. Det synes jeg var litt sånn der, du setter nesten copyright-merket ditt på døttet ditt, det er litt sånn, det er langt å gå. Skal vi se, Edvard Gravern, ja det er travelt om dagen, så på julaften så skal jeg slå av mobil, det holder jeg med deg, Edvard, det hadde nok jeg kommet til å ha gjort da. Veldig lurt. Ja, Tobsons, work hard, play hard. Ja, men vi kan vel være enige da at vi player i hvert fall hard, men om vi worker så hard, det kan vel diskuteres til tider. Og der gikk det andre frem, Jule, ja, ja, takk. Nei, gitt da. Ja, sikker. Men, mens vi er inne på båt, så kan jeg informere om en ting, at båt, du, Tobsan, er ikke så glad i båt lenger. Fordi at vi var i Danmark for mange herrens år siden. Jeg var ikke store karen, jeg husker ikke hvor gammel jeg var, men kunne jeg vært rundt 12. Så hadde vi Stena Line, eller Stena Saga, eller hva det heter dette båtgreier, i hvert fall hvit, svart og rød båt. Ja. Og vi tok båten ned, og vi tok båten opp, og så når vi kom hjem, så ble det jo naturligvis sett på nyhetssendinger og slik. Ja. Den båten som vi hadde tatt ned og opp, den sank den da, etter vi hadde gått på båten, og han var på tur i retur til Danmark. For da hadde denne der bauøvningen på båten hadde klikket og gått opp, og så gikk båten ned. Ja. Du må ikke drive og tukle med alt. Ja! Kvitt svart og ravia, helt rett, Tomsa. Ja. Vi har fått katt, hund. Katt og hund, så det er dyreliv her hjemme. Det var farming. Hyggelig mot jul, da. Ja. Farmer Galde, hvor fører billettene deres til? Naboseri. Ja. Ja, hvor de fører henne, det må folk følge med på. Det må de følge med på, vet du, hvis de skal få svar på det. Jeg kan i hvert fall informere om en ting. Jeg vet ikke smelter veldig bort i en runde nå, men
Når man har flytt, så kommer de ikke an til å se noe av det beste bygget vi noen gang har gjort. City kunst- og håndverk-teamen mens jeg ser på streamen. Ja, du får huske på å følge meg i teamen. Det var Intergutten 010. Skal vi se Tobsons, og jeg er den eneste i slekta mi i både Norge og Danmark som heter Tobias. Ja. Oi da, Fredrik. Han er på sykehus med brøkket nasogrev, han da. Uff da. God bedring, Fredrik. God bedring, ja. God bedring. Har du vært ute og stått på ski nå, eller? Kan tyde på det. Er det stream på fredag neste uke? Det var en fan Kristoffer. Ja, jeg vil tro det er det. På neste veko? Nei. Vestlig juleeftan? Vestlig juleeftan, ja. Jo, vi sa jo det. Vestlig juleeftan. Da tenkte jeg at jeg kan gunne i gang en stream. Hvis det stemmer. Ja, du nevnte på det. Stemmer det? Skal vi se. Edvard Gravern, han liker å ha det travelt, men jobber sikkert på arbeid, altså. Ja. Hvit, svart og rød, den svaret du på i sted, men Tobsons lurer på hvilket år var dette? Du forveksler ikke med Estonia? Nei. Årstall, det hukser ikke, men jeg kan sende deg en messenger på Facebook senere i dag, Tobsons, fordi at han er litt vrien å finne den der reportasjen, men leiter det litt så fin, så kan jeg sende den til deg. Ja. Hvis du var 162, så er det mange år siden. Hvis du hadde aldri vært 12. Ja, det stemmer, det er kjent, det er riktig, ja. Men Fredrik, han har stått på ski, som du sa, Thor. For han var vel her oppe, ja. Han var vel i Valdres. Ja, jeg tror... Ja, du nevnte vel det sånn innledningsvis når vi begynte å lese, ja. Nidoking, hallo og god morgen. Hallo, Nidoking. Hallo. Hallo, hallo. Farmer Galde lurer på om en Thor har... Hell om vi... Har klart berg- og dalbane på Platinum-mappet, altså bygge opp den. Jeg kan svare for meg selv. Nei. Nei. Ikke enda. Nei. OK, skriver en Tobsons. Tobsons, ja, er ikke Titanic du prater om, eller? Sort, hvit og gul, haha! Men Tobsan, husk på det at en Rune er født samme året som jeg, da. Ja, dette skulle du si. Eddie Peddy, hei på dere Thor og Co. Hallo, Eddie Peddy. Ja, men det er jo en hallo, Eddie Peddy. Det er så hyggelig når det kommer så mye folk. Ja, det er det. Edvard Gravern, jeg skal sende bilde av Hiluxen på nyåret, da har jeg bedre tid. Kjempeflott, Edvard. Fent Kristoffer ligger på NRK under uløste saker i Norge. Hva da? Båten, sikkert. Å, båten, sikkert. Det kan nok være, ja. Jeg har bare funnet natt i dette eldste arkivet til Dagbladet. For som sagt, altså, jeg var jo rundt 12 år gammel, da. Ja, mange år siden. Dø? Valter av gutten... Ja, hvis du gjør at nå 60, så. Ja. Valter av gutten, hei, er på skolen. Jeg ser på deg hver dag. Det var til en Thor. Takk for det, veldig hyggelig. Men du må huske på å følge meg i timen og sånn også, Valter av gutten. Yes. Ha ha ha, skriver en Tobsons. Han var ikke på båten, så vidt jeg vet. Jeg ser bare en ting jeg vil adressere meg en gang. Joakim, ha det, ja. Takk for at du var innom. Som sagt, bruk tida, ikke stress, og så prates med på neste stream etter du har kommet hjem fra Sverige. Yes. Ha en god tur til Sverige.
Skal vi se, Gunn Beate Håkonsrud. Jeg var på Estonia ett år før den sank. Ja, det er altså... Det er litt sånn utrivelig, uansett om det er et år på etterkant du har vært på med, at du ser faktisk båten du var og tilbringte ja. Mange, mange timer på dekkene og folk, ja. Mm. Varmer Galde, de som står fremst på dekket på Titanic-filmen og holder rundt hverandre, det er Thor og Rune i forkledning. Det var så koselig i kveld, at... Ja, da. oi, Edvard Gravern, han skal kjøre skogsmaskin på nyåret, har aldri kjørt det før, men gleder meg til å prøve. Det tror jeg du kommer til og synes er kjempetøft, Edvard. Skogsmaskin er dritkult. Skal vi se. Kjører alltid pent, vi snakkes. Det gjør vi, Joakim Rongstad. Snakka, snakka, ass. Yes. Dobsons, jeg ble veldig lei meg når Stena Line solgte Stena Saga og ble paff og sur, men DFDS er like fin. Ja, han er faktisk det, Dobsons. Men jeg vet ikke, altså du har sikkert kjørt en god del andel mer båt enn deg jeg har, men jeg tror ganske sikkert at jeg ikke tar så veldig mye feil når jeg sier da at DFDS har mer tilbud enn det Stena Saga hadde. Fent Kristoffer skal til Koppang i dag når dama har stått opp. Åh, god tur til Koppang er fint der da. Det er kaldt der da. Koppang er jo kjent for å være styggkaldt. Det er kjølig er det nok der, ja. Seto-gutten får ikke logget på brukeren min på YouTube på PC-en. Husker du ikke passordet ditt, Seto-gutten? Hvis den ikke har slekt totrins greier og ikke har rett enhet til å godkjenne innlogging. Ja, stemmer. Det kan være det også. Og Pearl Seaways, ja, det er en fin båt ifra... DFDS, ja, Topsons. Jeg holder meg fast, det er Topsons. Må prate med mamma, har noe søppel, så mamma må bota. Den er greit, den setter gutten. Edvard, han er mest flink på gravmaskin. Ja. Men har du gravmaskin i nedvatten, så skal jeg love deg at skogsmaskin blir ikke så veldig mye vanskeligere. Nei. Prinsippet er vel egentlig det samme? Ja da. Det eneste som er veldig stor forskjell er det at gravmaskin står omtrent uansett hva du gjør, men en høgstmaskin gjør en liten feil, så... Da står ikke den så veldig mye mer, da. Nei. I helge... Fenn Kristoffer i... Var dere i helgen, var minus 22 som var. Ja. Her jeg bor, så... Det var vel på onsdagsmorgen. Ja. Tror jeg det var. Da var det 27 og en halv nede her. Oi da. Da var det kaldt å bo her. Var du en til deg som sendte inn bildet av graderstokken til OL? Ja. Nei, det tror jeg også på. Er det mer knapper i skogsmaskin enn gravmaskin? Du vil nok finne litt mer knapper i skogsmaskin kontra gravmaskin, ja. Men, heldigvis, alle sa knappene i den skogsmaskinen, altså du har jo et tastatur da. Men ja, ja. Det er bare for oppsett hvis du skal skifte virke, og du kanskje må drive og passe mer på maskinen i terring, det er så mye. Men hvis du skal drive enkelt, altså mest mulig flatt og bare pesse på, så trenger du ikke tenke på mer enn knappaten for en vri og greier, joystick-aten, og knappaten for aggregatet da. Ja, ja. Oi, Dub Sounds. Han har røffelig vært på 26 skip hittil. Å, såpass! Det er...
Det er imponerende toppsans. Såpass kan jeg si. Ja, han har virkelig det du kan kalle for fetisj, både med bolt og sko for han da. Og dekk. Ja, ja. Og han er 21 år gammel. Ja. Åh. Han fliret av det du sa. Ja, det har jo alltid vært med han. Det har vært båt, skuffer og tritohjul. Det er liksom... Ja, ja. Men det er bra, det. For å svare på det, Setor-gutten. For han har lurt på om vi kan ta en live på Construction Simulator. Og hvis du var her på førre stream, så ble det prat på ifra Tors side at... Han har vurdert, det er ingenting som er spikere i stein, holdt jeg på å si. At alternativ onsdag skal komme at. Men hvis alternativ onsdag kommer at, så kan det være en mulighet for at vi kan sette Construction Simulator på lista. Mm. Det er nok ingen umulighet, men vi må først bli enige med oss selv om... om vi skal finne at det bare satt til alternativ onsdag. Ja, tidsklemma er den største innvirkningen på akkurat det da. Som jeg får se hva nyåret har å by på. Ja. Top sounds. TPBS skuffefetish AS. J-Tobs, jeg har mine særinteresser. Lol, det var en Tobsons. Men 26 skip hittentall, ja, det er litt å vise tall, altså. Det er det. Jeg vil se nå da, hvordan dette kommer til å gå. Men på den runde satt og pratet om da, alternativ onsdag, det er jo positivt for dikka, for da kan dikka sende inn forslag om hvor dikka vil se, så skal vi prøve å prioritere og få det gjennom. Men synes jo alternativ onsdag var morosant, når det var faktisk en ting. Rocket League, det har ikke jeg prøvd for farming. Rocket League har jeg heller aldri prøvd. Skip, traktor, dekk, nei, skip, traktor, dekk, skuffer, dama mi, er lik. Hun er det, ja. Ja. Hva hadde du syntes av Kjell Gunnar når du testet det? Jeg testet det på Switch, da. Ja. Det var greit, men... Ja. Ja, jeg skjønner. Det er litt spill og litt like fotball. Ja. Altså, det, basically så er det fotball med bil. Ja. Når kommer modslista fra Osada? Den kommer, så når siste episode er vist på YouTube. Var det ikke til det? Er ikke episoden i dag at vi har fløtt? Nei, det er taksten nå i dag, tror jeg. Det er i hvert fall som en... Jeg skal akkurat stå og si det samme, Kjell, at jeg tror det er i dag... det skjer, ja. Ja. Men det er i hvert fall som en runesida, og hvis du går inn på heimesida og du prøver å gå inn, så står det til og med der. Ja. For da kommer det opp at du kommer til en side som ikke eksisterer enda, og den kommer offentlig når mappet er over på YouTube. Så det er ikke noe mer hokus pokus enn det. Nei. Og det er derfor det er så, altså, det er derfor det er litt ålreit at de bruker hjemmesida og navigerer deg fram på hjemmesida, sånn at de ser, altså, all den informasjonen de lurer på, den ligger bare et tastetrykk unna. Ja. Hvis de klikker deg inn på, si, ja, si Osada da, så klikker de inn på Osada, så vil de hele tiden være oppdatert på at innholdet er ikke slepp, men det vil komme når alle episoder er slepp på YouTube. Altså, det står svart på kvitt. Men nå skal folk ha veldig skrytt, fordi at på heimesiden, oppsummering på siste driftsmåned der, så har vi hatt 100
og 82% oppgang brukt å si. Å, dæven. Altså, det var noe jaggu en god andel av det da. Ja, det er nesten 200% mer folk som bruker heimesida nå enn det ble gjort før. Ja. Det setter vi umåtelig pris på, for som sagt, altså, det blir lagt ned seriøse timer i den sida, så at det blir brukt og at verktøyet, at folk setter pris på det, det synes jeg er veldig bra, altså. Ja, ja. Skal vi se... Jeg har sittet i en skogsmaskin, helt ny skogsmaskin en gang på messe, da var det mange knapper, ja, det vil jeg tro du. Ja. Rocket League ble Fortnite i huet mitt et lite sekund, men det har jeg skåret 10 mål på. Ja, ikke sant, Top Sounds? Du hørte navigering, Top Sounds, og du tenkte båt da. Snør det hos dere, Thor, Rune og Kjell? Her kan jeg svare for at det her snøger det ikke. Ikke her heller. Nei. Ikke her heller. Men, hva det jeg hadde meint meg til å si noe, det ble borte i den der rekorden min. Flate. Da kom du sikkert på det. Fant du en gammel Ford 4610, eller hva det heter, Rune? Det var til FS19, da. Jeg har rett og slett ikke røkket og sett etter enda. Borte i nøtta. Thor i kål. Thor i kål. Skal vi se, du tenkte på det, ja. Der, ja. Bra at dere er her når Adexio svikter oss. Han er så opptatt med butikken sin. Adexio? Ja, han er YouTuber. Ja. Han er litt annerledes oppbygd den kanalen her, da. Han er jo litt mer sånn der... Han lar folk vente litt på videoer, da. Ja. Her snør det, sier Farming. Nidoking, lol. Lian M. Bergsrud, morgen, Thor. Hallo! Og blir det sånn... passelig med ranking, bare så du vet det. Vi hadde jo faktisk besøk i kanalen med da, Tone Adexio. Han var jo her en hel stream. Ja, stemmer det. Satt jo og pratet med folket, og han ble veldig imponert over... han ble veldig imponert over hvor snille folk som var i chatten, for han sa da at hadde alle chat vært slik som det var på kanalen her, så hadde YouTube vært en plass for alle, for han har vært innom mange plasser, sånn. Alle hadde troll og hates, og så kom han hit, så var det ingen som hatet, ingen som trollet, så han sa det, han ble nesten emosjonell, han, til å se chatten. Ja. Jeg vil se... Top Sounds BRB skal skylle tallerken, den er grei, Top Sounds. Tilbake på båt, jeg skal kjøpe en snekke en gang. Ja, det er kult. Edvard, snekket er fint. I går hadde jeg 40 i feber, men jeg frisker i dag, da det var en Lian Hjembergsrud. Uff da, god bedring, 40 i feber, da det er ikke gøtt, altså. Nei, det er... livet smiler ikke da. Nei. Her ligger det snø, så skal jeg til bestemor og bestefar og brøyte med Setor etterpå, eller i morgen, det var Setor-gutten. Top Sounds, du har temmet chatten da, Thor. Neida, skriver Top Sounds. Folk har vært veldig snille uansett, da. Men det har nok vært ganger der jeg har... jeg bør heller han før ut og sette den i foten, i stedet for å være for sen. Ja. Bare sagt at bruk folkeskikk, for det har alle vært opplært om mor og far, og kan ikke bruke det, så får han reise i et annet chat. Så enkelt det har jeg sagt hele tiden, og det har nok vært litt innvirkning. Det har nok bidratt til at det er sånn som det er i dag. Nido Foto 9, hallo! Hallo! Nei, men det er Ventor Rekstom, Magne! Hallo, hallo, dere flotte mennesker! Hallo, hallo, du flotte mann! Hallo, hallo, ja! Det er bra å se du kommer innom, Tor Rekstom, Magne! Altid like hyggelig. Det er flott
å se deg. Yes. Daniel Dahl, hallo. Hello, hello. Det er jo ikke så særlig rart at dere ikke har nettroll. Dere er jo så hyggelige, snille mot fansen. Tusen hjertelig takk for det, Liam. Tusen takk, det var veldig hyggelig å høre. Ja. Det har alltid vært en ting, altså. Fy flate følgeratten. Jeg har sagt det, og jeg har sagt det mange ganger, og jeg står fortsatt ved det etter så mange år. Jeg har vært så heldig at Norges snilleste befolkning har funnet kanalen. Altså det er til og med på TikTok, vet du. Altså på den tiden jeg har lagt ut video der også, jeg tror det kanskje kan være 2-3 ganger at det har snultret bort i en sånn der som kommer noe, men mange ganger så er jo det kanskje litt slik at det legger merke til med meg da. Ja. At den ikke mener å være stygg, men at liksom være så snill og ja, se meg. Det er ikke meningen å smeltere borti, men jeg må mute meg så jeg får i meg en hash-tablett. Ta den hash-tablett, du. Skal vi se. Jeg er hjemme hele denne veka og har hatt hash-betennelse. Huff da, Nidoking. God bedring, håper det går bedre. Ups. God bedring. Tor Ekston, sovna av deg i dag da, men... Å, du gjorde det, du, ja! Ja, ja, men det er greit det med å kunne være til hjelp i den retningen nå. Absolutt, absolutt. Edvard Gravern, han brøyte med Jondi 6155R og 6930. Jeg er Jondir-fan. Da tror jeg du og han, Kjell Gunnar hadde vært i gode kompiser, for han også er veldig glad i Jondir. De hadde hatt noe å prate om i hvert fall. Det hadde de. Kjører masse igjen da. Det var en bra episode i dag, Tore Ingen. Takk for det. Veldig hyggelig å høre. Takk for det. Farmer Galde tilbake, velkommen tilbake. Hyggelig å se at du fant vegen i natt. Oh yes. Denne her krona som jeg har drevet og tuslet og kjørt nå, altså den går og veiver så mye den. Bildet går konstant sånn. Så når du sitter og prøver å lese chatten, og så går andre bilder bak den bærbare PC-en og vagger som bare rakker, det blir nesten sjøsjuk, ja. Til å sitte på land. Ja. Plutselig så ser du ikke han Thor bare bikker til stolen, så du ikke kardum. Åh, da hadde jeg flere. En som ser måtte begynne å bli grønn i trynet. Ja. Åh. Nei, men det har vært faktisk et par ganger tå dataskjerm med mange timer med slik at du blir svimmel når du fokuserer bort. For du sitter og er så inne i det du driver med. Og så ser du unna, så bare, oi, hva er det som skjer? Tom Sam, du er tilbake, det er bra å høre. Ta sjøsjuketablett, ja, det skulle jeg gjort, Gunbin Alpen. Liam, Thor og gjengen, hva synes dere om Platinum Edition? Er det godt? Platinum Edition, det synes jeg var som en tidlig julegave, for der er det mye bra, altså. Ja, bra, Liam. Ja, det må jeg virkelig si. Så mye nytt tilført og gjennomført, og jeg gleder meg skikkelig til 2023, for da kommer det en voldsom diger slik edition til. Hvordan jeg velger å kalle den, vet jeg ikke, men det blir jo det samme utgangspunktet som Platinum Edition da. Med nytt map og vis-a-vis, vis-a-vis, så det blir kjempemorosant år fremover nå, altså. Oi, det har jeg glemt da. Jeg skulle jo skru opp tida i dag med da. Det skulle du da. Du skulle hatt Klas med 5 slåmaskiner. Jeg husker ikke helt navnet, men den er Geo. Det var den toppsans. Ja, det er den der... Jeg heter ikke den Klas Puma eller noe eller noe. Jo, jeg tror kanskje. Thor Ekstad Magne har så lyst på en Fendt 307. Eller MB-trykk 1000. Oi.
Kugerbadet, ja. Helt rett ut, det er et oppsatt. Ja. Hvem var det som hadde lyst på det? Tor Ekstad, Magne. Ah, ja. Hva svarte med jondyren din, Tor Ekstad, Magne? Var det så du fikk omsetten og fikk selten, eller sitter du fortsatt med den? Så... Nei, men snart ferdig, altså, folkens, med å sitte i denne slåmaskin-doningen. Det er ikke mange drag i alt. Vi ser her... C-Bands, skriven til Obsans. Farmigalde, da kan ikke du bli med til Obsans på båt. Nei, skriven til Obsans. Jack 5612, hei! Halla, halla! Daniel, Daniel Dahl, dere er best. Tusen takk for deg, Daniel. For det, hyggelig å høre. Edvard, han sier da at han og Kjell Gunnar hadde sikkert hatt mye å prate om hvis de hadde møttes og pratet om grønt og gult. Det tror jeg de hadde hatt. Det tror jeg. I går gikk jeg glipp av juleverste hele dagen fordi jeg hadde feber. Det er synd da, Liam. Det er synd, ja. For det juleverste er liksom er for mange en tradisjon, da. Så hvor er han trent midten? Så der, der var det noen som var i spreadshoppen og bestilte noe der. Sikkert noen som hørte om kopp, da, kanskje. Det kan være. Jeg har sett en POV-video av en som kjørte en Klaas Kugel. Det så rått ut, ass. Men på FS17 kunne du jo sette på ekstra maskin på den krona, kunne du ikke? Det var Top Sounds. Jo, stemmer det. Jo, det stemmer det. Du kunne sette på ekstra maskin, ja. Du kunne bare ha noe så gære brei, vet du. Jeg angrer nok litt for at jeg snublet over noe her. Altså, det hadde jo vært slik der kokelig-moke-greier, for at det er jo ikke slik du ser. Men jeg så på modeb.us, så var det slik der panno, slik amerikanske klippepanner. Det var 10 panno som hang bakover, og så trykket du på X, og så bare prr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 
deg noe gras da? Ja, altså, vi hadde jo vært ferdig med dette jordet her på, ja, 20 minutter. Ja. Ikke så lenge som vi har søttet nå, for nå har vi søttet snart en, faktisk snart en time å klyffe gras. Faktisk. Den står enda den, ja. Det var den til å rekste om, Magnus, så da er det sikkert ikke livet din enda. Han går nok, men det var bare det han prøvde å selge denne periode, for han ville vel ha seg en annen type traktor. Åja, stemmer det. Thor, hva er favorittraktoren din? Det er Nido King. Altså, han kan sikkert svare på det en gang, men sånn som favorittplass, vet dere hvor, vet dere hva? Og favorittbil og favorittraktor og sånn, det er sånne ting som opptak mye av chat. Hvis vi tar mye ut av det. Ja. Jeg kan svare den gangen her nå. Favorittmerket mitt er Massey. Og favoritttraktoren min, Massey Ferguson 399 Turbo. Det er liksom, hadde jeg en gang i livet mitt kunne eie den slekeren. Mm. Det hadde vært kult. Såpass slår plena seg ganske raskt, da jeg har skrivet en toppsans. Ja, hadde brått vært ferdig med grasklipping, da ja. Kanskje vi skal ta den inn til mandagen, slik at når vi skal slå grasjulet til, så er det liksom bare ganske bra gjort. Ja, det hadde gått an, ja. Og her bomma jeg, det skal jeg ta meg i gang. Skal vi se. Games of gutta, kan du si hei Elias? Hei Elias, da har jeg sagt det. Hallo Elias! Og kjenne snart regn i graset mitt. Oh no! Oi, oi, oi. Oh no! I anleggsmaskiner så liker jeg å kjøre Volvo. Jeg er mer til gravmaskinen, så jeg er mer Kubota menn. Kubota gravmaskiner er faktisk veldig oppegående maskineri. Ja, altså... Ja, de er det.
Skal vi se, Liam Embergsrød. Vi har Volvo BM 320, Volvo BM 400 og Volvo Krabbat og masse mer. Pass, ja. Det er gromt, da. Det er gromt, ja. Det er liksom lite som slår BM og Krabbat, da. Ja. Slik som den Volvo BM-en som kom i Platinum Expansion. Nå husker jeg ikke nummereringen på den, 28 eller annet. Ja, et eller annet sånt i hvert fall. Men det var jo da egentlig rett i den epoka da Volvo var titan Volvo BM Valmet, eller BM Valmet da. Altså, de traktoraten er det beste produserte som har kommet, altså. Så er du... 2654. Tor Ekstad Magne, tusen hjertelig takk for 22 kroner på donasjon. Det setter kjempestor pris på. Tusen hjertelig. Nido King må gå. Barna, barna. Takk for at du var innom. Håper vi å se oss på neste stream, eller kanskje vi å se oss litt til før klokka er 12 i dag. Vi driver i hvert fall på til presis 12, og etter så er det... Da er det helg på streamen. Det er det. Top Sounds, Volvo, Volvo, Valmet, ja. Er et vers, er et bilverste som broren min jobber på som har det. Nei, Trima Laster. Ja. Det er bra gult, da. Ja, fy flate, det er traktoraten, og det ble jo, altså, det ble jo kjent verden rundt omtrent på grunn til lyden traktoraten kom med originalt ifra fabrikk. Ja, ja. For altså, vi har en nabo på andre siden av fjorden, på andre siden av Strønnafjorden, så det heter. Og spennende over ganske langt om sommeren, og han skulle ha traktoren sin til fjells. Og du satt ute, så hørte du den traktoren ifra den resten av heimene til, og nesten rundt hele fjorden om gira. For det eneste du hørte, vet du, altså, de hadde jo så rekkehyll. Så du vet, når han gira, altså, det plystret, og det skreik, vet du. Hørte du? Åh. Altså, det var første gang jeg virkelig forelsket meg i slik type lyd når jeg hørte deg traktoraten der drog i vegen. Så, ja. Nei, det er opplegg. Liam, det var i fjor det. Nei, i førreåret det. Vi hadde alle donasjonmaten våre til Barnekreftforeningen. Vi er ferdig med donasjon ut over kanalen. Det gjorde vi det året vi begynte å diskutere... diskutere... kanaltraktor. Men, jeg skal fortelle dere om det da. Med hjelp til dere og ut over min egen private lommebok, så var det her ene året. Jeg husker ikke hvor slags år det var. Men den ene donasjonen vi sendte ut av kanalen og over til Norsk Barnekreftforening var den nette sum til 46.328 kroner. Og det... Det var veldig mye, og jeg ble kontaktet på etterkant, og da jeg hadde lyst til at vi skulle komme inn i dette der Norsk Kreftforening-blad-greia, og slik at jeg ville lage noe innlegg om det vi gjorde. Men det jeg sa, og sa hele tiden når vi satt med dette også, at dette her er ikke noe for å skape blester rundt meg selv. Dette er for å... vi vil bare vare der. Så jeg vil helst ikke nevne oss noe om plass. Jeg vil bare at du får penger av den, og at det går til deg i gåbuten og slike ting, og... ja. Så det var før. Men det er ikke bare da vi har donert. Vi har jo donert mot mobbing, og vi har donert hit og dit, og... ja, vi har donert for... mental helse også. Så det er over nå. Ja. Norsis har vært syk i 2 dager. Riktig god bedring, Norsis. God bedring. Bedring. Kanelbolle, er det det samme å modde på FS22 som på FS19? Altså, det er samme framgangsmåte, men andre koder, ja. Kanelbolle er godt. Jeg vil egentlig si at FS22 er enklere enn K19, ba. Hvis ja, du skal drive med tyngre ting. Ja, det er enklere. Det er det.
Skal vi se her... Aldri har kjørt, ser jeg. Dette her og dette der. Ja, ja, det driver vi på, ja da. Men Tor Ekston Magne, han er ikke så glad i Jondir som en Kjell Gunnar er. Nei, det var vel noen problemer ute og gikk dette periode, tror jeg, med den traktoren, så det kan vel enda at den ble lei, hvis ikke juksa feil. Det kan nok være mulig. Men Edvard Graveren, han kommer til å være litt inn og ut av chatten. Ja, men det er helt i orden. Ja. Og hold dere fast, sier han Tobsons. De har skuffet Games of Thor. Jeg var og skumleste litt nedpå, jeg så den kommentaren. Og Philip, han sier hei, det er sikkert hans alle. Yes, hallo, hallo. Hallo. Christian, morgen. Morgen, morgen. Hallo. Skal ikke Kevin være med? Nå skal ikke jeg svare, for det tør jeg ikke å svare på, men den kan Thor få svare på selv. Kevin, han ligger nok under dyna si og har skjønnhetssøvnen sin, fordi at han er en slik der skråla das som skal ligge og søve helst frem på til klokka 11 om morgenen. Så at han dukker opp her klokka 9, det er veldig, veldig, veldig lite sannsynlig. Men han synes det var veldig morosamt med fasmofobia. Så onsdagen i neste veke så møter de ikke han Kevin Natt, med mindre det kommer noe i vegen for den da. Ja. Kanelbolle er godt. Det ligger en video på akkurat det med editing på kanalen til en Thor. Ja. Icy, han har vært syk i nøyaktig uke. Riktig god bedring, Icy. God bedring. Gøtt du fikk det nå i stedet for rett inn ved jul. Ja. Hvor mange timer har dere på FS... Thor, Kjell, Gunnar og Rune. Jeg har litt over 800 timer, tror jeg. Eon Kjell ligger vel på rundt 1000? Ja. 1100. Ja. Ja, der er en plass. Farming har vært syk i 3 dager. God bedring, Christian var syk i går. God bedring. God bedring til alle mann, alle. Yes. God Top bedring, Sounds, ja. Kan jeg nevne en jondir jeg har kjørt til Kjell Gunnar? Ja, der kan du, Top Sounds. Ja da, også som jeg sa, Ån Rune sa i sted, vi hugger ikke hugget av folk, men vi vil ikke at det skal bli slik der at alt plutselig handler om traktor, men det er løp slik at han sier for eksempel at ja, for eksempel Kjell Gunnar, jeg synes den jondyren er perfekt og slike ting, og men at de ikke begynner å sette oss ned og bare, nei, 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 Valmet og Valtra er drit, det er jondyr som gjelder, og bla, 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 fordi at det, da blir det bare det i chatten, og så får ikke spørsmål bli lest opp, for det blir borte. Ja, det kan begynne å presse. Ja, nå er jeg ferdig, så da fær jeg etter traktoren min, tenkte jeg. Ja, jeg finner pressa mi, da. Ja. Så, men skal du presse høy opp? Ja, jeg presser alltid. Okay. Hør så... For nå trenger jeg arbeidsbytte, for nå... Du kan Gud, være med raka. Nei, det. Raking, det gjorde jeg nok sist. Skal vi se... Kanelbolle er godt. Kan dere spille multi... Player snart med seere. Den kan Thor få svare på selv. Multiplayer med Shora, det har jeg vel egentlig svart på en gang, og det jeg svarte da var det at over nyttår kan det hende vi kan få ordnet dette. Når vi kommer tilbake satt med alternativ onsdag, og vi får se hvordan ting egentlig utartet seg da. Ja.
Nice. Jeg har kjørt Yondir 5100-2018-modell med Kvikke Q3M-laster og skuffe, sier han Tomsans. Det er nice. Det er kult, traktor, da. Ja. Jobb er hyggelig, Tomsans. Kan du lage en video på hvordan man landscaper? Altså, det ligger sånn en hel haug med videoer ute på YouTube til oss når du landscaper på 22, Christian. Bakakslinge er fortsatt som all. Åh, ide på de, ja, gutta. Sånn, ja. Sånn. Det går bra, hører jeg. Til 7. og sist så går det. Ja. Men, ja. Tobsans har nå 329 timer på The All, på Allstream-mappen her. Ny donasjon, Thor. Se her, ja. Jeg skulle akkurat å si det. Jonathan digger ut. Tusen, tusen hjertelig takk for 109 kroner på donasjon. Det er sett med kjempestor pris på. Tusen hjertelig. Lite tips, gutta. Stå i ro, for nå skal jeg lise inn i rivet. Oi, jeg parker det, skjønner jeg. Bare kjør på du selv. Tenkte jeg skulle si herifra. Hos meg så, jeg får ikke legge da, ser du, når du ikke har drivet i butikken. Nei. Nei, jeg tenkte jeg bare skulle si herifra med tanke på han. Ja. Som driver ut på jordet her. Ja. Vær så god. Elias, jobben min er YouTube. Yes. Philip, han liker videoen vår. Tusen hjertelig takk for deg, Philip. Tusen hjertelig takk for det. Da er jeg snart... Da tror jeg var sur. Det er du. Så da kan jeg... Da kan jeg... Kjøre litt mer massig og rive. Nå har vi jobbet veldig flinke med kommentarfeltet i dag, så veldig bra jobba, Rune. Takk for det, takk for det. Jonas Iversen. Jonas Iversen, halla. Halla. Samstemt, dette. Mitas dekker fin også. Ja da, Tobsan. Det er deg. I hvert fall når du får det så der floater dekket til Mitas. De er så kule. Får du nok penger av YouTube, til å leve? Ikke bare ren YouTube-inntekt. Det er jo en grunn til at jeg driver med denne hjemmesiden min. Og litt slik småtteri. Vi har jo fått samarbeid med Google der også. Kristian, liker dere GTA 5? Altså, jeg er bare veldig GTA 5-person, men nå har jeg spilt i så mange år, og gjort det samme ropet så mange ganger, så jeg er ferdig med GTA. Du er på godt norsk lei. Ja, jeg er ferdig med GTA, altså, det må komme med noe nytt før en er fortsatt å spille, for å si det sånn. Og da må det være noe banebrytende som, ja, rett og slett ikke er i nærheten av GTA 5 en gang. Ring, skyller en kald cola, yes. Games of gutta, jeg har liket på mange av videoene dere, så abonnert. Veldig hyggelig å høre. Tobsan, ikke kryss bærelinjene. Nei, nå er det ikke trafikk, og så sitter jeg og leser litt, så da tenker jeg som så, om jeg kommer vinglene litt nedover og ser ut som jeg har drukket julebrus på morgenen, det går bra. Sånn, da skal vi få denne her ned. Skal jeg ta med meg Jondyren, og så skal jeg kjøre bort at lastebilen til Kjell Gunnar etterpå. Skal vi se om jeg får ta svingen da, ut av noen tullball i dag. Så i dag skal jeg ikke få sånn Thor i Jondyratt. Det er jo mange som har spurt om over en lengre periode. Fent Kristoffer lurer på deg, Thor, om du har muligheten til å se på Messenger som en sendte åt deg. Det kan du få svare på selv, det. Messenger og sånne ting, jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Når jeg har tid, og når jeg har mulighet til å kunne sette meg ned og svare, så går det igjen over. Men når det kommer til Messenger og Snapchat, etter mange, mange år, med mange, og da mener jeg mange meldinger og snaps om dagen, så har det dessverre blitt slik at jeg er veldig i nødmodus med å svare. Fordi at det blir så mange når hvis jeg setter meg ned og begynner å svare en, så føler jeg at jeg er en dust hvis jeg bare svarer en og ikke resten. Så da begynner ballet, og så plutselig så, ja, sitter der, og da går hele dagen til bare å sitte og skrive.
Så jeg mye mer før, i hvert fall når det ikke er noe personlig, så jeg veldig før dette her, og heller han kunne kommunisere når vi er live, som liksom er... For her er vi jo noe plutselig til rådighet før å kunne svare. Men jeg skal sjekke ut. Vet aldri om politiet lusker i buskene der med farsmåleren, og Flash, du har fått farsbot, det var en top song. Det er en Kevin det, som er veldig uheldig med politiet. Ja, det var jo her, jeg vet ikke om dere så det på episode, alle har merket det, at når vi avsluttet, sånn Kevin rygget politiet midt i trynet. Ja, Jogu, han traff han da. Det gjorde han. Det kom 6 nye missions, men det var ikke en stor DLC. Kommer du til å spille GTA 6 når det kommer en gang? Ja, det har jeg sagt nå lenge, at når GTA 6 ruller ut, da kommer det GTA på kanalen. Da er tida inne. Ja. Men GTA 5 kommer aldri til å bli noe innhold jeg legger ut, aldri. For jeg har kommet så langt, jeg har alt, jeg har gjort alt, jeg kommer ikke til å klare å lage noe, og slik det er RP-servera, det er noe jeg aldri, og da kan du ikke bare notere dette i boka, jeg kommer aldri til å gå inn på slik RP-server-greier, fordi at det er mer dolking i ryggen og toksik i miljøet, det kan du lete lenge etter, ass. Så jeg forholder meg til vanlig online-spilling og missions, og så blir det det blir forholdt da, når GTA 6 ruller ut. Nå synes jeg lurer på hvorfor vi må ha så mye mods på naboserien. For å gjøre det interessant, fordi at har vi lite mods, så vil folk se mer mods, og så vi har og vi har, og vi synes det er morosant selv med å kunne... sette over sitt eget særpreg på det vi skal bruke, da. Det viser jo litt av personlighet, det også. Ja, det gjør det. Men, skal vi se... Mekkeren, ja. Stemmer det. Hæ? Mekkeren skilt skrev en tom sang. Ja. Jeg er kald på totterlota mine. Ja, det er du ute alene om. Jeg kaller hele meg, holdt jeg på å si. Det er cirka 35 centimeter med snø, det var farming. Det var sikkert der han bodde. Ja. Man kan seile sin egen yacht, da skal jeg kjøpe den, ass. Det var på GTA 6, sikkert. Da... Ja, du kan... Ja, du kan jo være på femmeren og top sales. Men da seiler du den ikke, du bare flytter den. Nei. Du bare flytter den, da, men... Ja. Er du med på leken, må du tåle streken. Det var en top sound. Yes, det var til en... Ja, hvem var det til? Sånn, det var plutselig her. Sånn! Det kjører, sør jeg. Jeg følger meg da, naturligvis. Ja. Not. Jeg vil se, nå fikk jeg lyst på Mac'eren, ass. Det var en top sounds. Nei, 50 flate etter det. Så kan man til og med se Randsfjordferja på Marine Traffic. Oi! Ja, det! Ja. Etter det innlegget jeg leste om Mac'eren her i går. Med den der klippebildet som plutselig ble funnet i noen slags salsa kylling-greier. Ja, da var jeg brått ferdig med det. Må se. Skal bare... Ah, fy! Altså, det er så gærlig som det går an å få det, vet du. Det er det. Jeg har den dyreste yachten som jeg kjøpte på tilbud. Jeg ante ikke om at det var den dyreste inntil brutteren sa det. Det var top sounds. Ja, ja. Det ble et tor om at det med RPGTA, er du med på leken, må du tåle streken. Ja, det... Jo, det er for så vidt sant, det. Men, når du havner i miljøer som står for
på det med mobbing, hetsing og slike ting, da er det ikke, handler det ikke om å tåle steiken for meg, altså. Da handler det om at bli voksen når du er nesten 50 år gammel og sitter i en RP-server og mobber andre og tror du er kul. Så ja, det står jeg for da. Ja. Jeg er nok mer Burger King-mann, Games of gutta. Jeg vet ikke, men Kjell Gunnar og Thor. Jeg er mer Burger King hjemme. Ja. Yes. Skal jeg velge, så er det Burger King. No tvil. Thor Ekstad, Magne, der kan jeg svare på. Thor, han har tatt det vettet og begynt å kjøre Volvo. Jeg vet ikke om det er vett eller kron, så sier jeg, men det ble en V70. Yes. Det var slik jeg måtte ha bil, og så er jo dette en bekjent Tommy og Kine som skulle selge en V70, så den fikk vi pruta ned til en fornuftig penge nå i jula, og handlet den. Yes. Dæven, der blir det høyballer. Det er varmt og rekst om han. Åh, ja da. Det blir ikke, det blir ikke få. Mapnavnet er Nebraska. Green Valley, Nebraska, 4x4. Jep. Åle er heldig. Så ut til at du må repainte lasteren, Thor. Ta godt vare på Åle-produkter. Ja. Edvard Gravern, han har leit at folk skal mobbe. Ja, altså mobbing, det er noe av det styggeste jeg vet om. Ja, men jeg skal i hvert fall garantere det der, at så lenge de kan er her, hos oss, på kanalen her, så er det ingen mobbing i hvert fall. Nei, og er det noe vi står for, så er det trivsel og at alle skal ha en plass å være. Du stopper ikke du da, din gamling! Jo takk, at alle skal ha en plass å være, alle skal bli hørt, og ingenting du skriver inne her hos oss er dumt. Og er det noen i det hele tatt som prøver å si at for eksempel det du skrev er dumt, eller at du er dum og slike ting, de er så fort gjort utover kanalen, og jeg er alltid slik at det er folk, hvis de går over streken til en viss lengde, da jeg finner ut hvem de er. Og antis så er det foreldre jeg kontakter, og er det vanlige voksefolk, så er jeg mann nok til å ta opp telefonen min og ringe og spørre hvordan er det du sitter og prater til andre folk på min kanal. Yes. Så her er det trygge, alle mann alle. Har du mulighet til å rydde i, rydde i episode i naboserien fra episode 1-123, Thor? Ligger litt hulter til bulter på kanalen? Jeg vet det ligger litt hulter til bulter. Men jeg får ikke rydda opp i det. Det er det som er problemet. Nei. Jeg har prøvd å bumpe deg i skaperstudio, men det går ikke. Det var når, det var noe problemer med datoer. Det var det, vet du. Diesel Volvo da, Thor? Nei, bensin. Har du kjøpt deg V70 i bensin? Jeg kjøper jo ikke diesel. Tror du det er gæren, jeg, mann? Volvo diesel. Den da. Er det 2,4 bensin da? Ja. Ja. Skal vi se. En Norsis, han lurer på om vi vet hva du finner. Dalen snøfreste 22. Nå. Ikke Dalen dessverre, men den der... Det kan hende det ligger en ute på Ringerike FS-team. Ja. Så på Discord da, men... Provosten da, den kan du jo eventuelt merke om til Dalen da, hvis du... Ja, ja, det kan du jo. Skal vi se, jeg ble mobba for å være tynn og andre ting, så jeg startet å trene og ble markert, så etter jeg kom fra sykehuset i fjor, klarte jeg å gå fra 54 til 72 kilo på 5 måneder. Nå er jeg 80 kilo muskel. Oi, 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 oi. Det er bra jobba. Det var en Topsan. Det er bra jobba, Topsan. Ja. Det er bra jobba, ja. Det er i hvert fall kjempeviktig å stå imot disse der slags
Så ja, søppelnissaten som skal bare være ute til å lage drit for andre. Ja, helt klart. Lars Terje, du er et stort forbilde, Thor. Jeg vet nok ikke hvor stort forbilde jeg er, men jeg har sett veldig pris på å høre at du har sett pris på hvordan Mø vil at det skal være. En mann for mine ord, så, som jeg har sagt, at her hos meg så har de ikke alle et fristed, alle blir hørt, og alle er like mye verdt. Mm. Så, ja. Diesel er også dyrere enn bensin, det er helt korrekt, Opsons. Det er ikke bare det, men når det gjelder Volvo V70 turbodiesel, ja. Så du vet, Volvo V70 diesel hadde jo et kjempeproblem. Og det er det at du kan like så rett gå på eBay og bestille det dieselpumpe og turbo og ha ligget. For er det noe som ryker på deg bilaten, så er det dieselpumpe og turbo. Jeg kan egentlig ikke si at jeg deler den erfaringen, men ja, det kan være mulig det, men tenker du da første generasjon eller andre generasjon? Det var problem på første generasjon og gøtt ut i andre generasjon. Ja. Vi har jo en felles bekjent som har hatt V70 turbodiesel. Ja. Den var jo nyoverhalt, pumpa. Pumpa skulle være holdende og overlevde i utavberørt. Så overlevde den pumpa i et halvt år før han måtte inn på ny overhaling. Overhaling til der pumpeuten koster over 20 000 kroner. Mm. Skal vi se... må gå, Thor. Ha det. Ha en fin dag, Rune og Kjell. Tusen hjertelig takk for deg, Finn Kristoffer. Takk i like måte. Ha en fin dag du også. Håper vi så oss om mandagen. Ha det bra, og ha en fin helg. Riktig god helg, Finn Kristoffer. Hei, jeg har brukt den samme pressa som deg, men hvordan pakker den? Danna pakker ikke... Jo, Danna pakker den. Pakker når du kommer på gras og ikke høy. For det vi kjører inn nå, det er høy. Skal vi se... Jeg vet hvordan det er å bli mobbet, har blitt det selv, men det går bra nå. Det var nedvart. Mm-hmm. Hvis det er høy, kan den ikke pakke. Det er korrekt, Insof, gutta. Yes, jeg har fått god tilbakemelding fra fitnessmembersa i familien min i Danmark. Til og med fått støtte av verdens sterkeste brødre på 160-180 kilo. Det er kult, Top Sounds. Det er kjempekult. Gunn Beate Håkonsrud, jeg ble mobbet i alle år på Flå skole, for jeg har et lite øye og har et alkoholsyndrom. Er liten av vekst også. Det er veldig synd at folk skal mobbe generelt, rett og slett. Men jeg håper for all del at ting går bedre nå, Gunn Beate. Games of Gutta, det har vært han Erik. Thor Ekstad Magne har hatt 2,5 diesel, ikke noe problem med den. Om du lurer på om en Thor spiller sammen med en Kjell, så gjør vi det. Jeg og en Thor og en Kjell, Gunnar, vi spiller sammen. Han er der. Hæ? Nei, bare viser deg på skjermen. Fenn Kristoffer, takk. Vi ses på mandag. Hyggelig å høre, Fenn Kristoffer. Top Sounds, de har spilt amerikansk fotball også. De grandfetterne mine som er Buffy. Det er kult da. Seto gutten blir fortsatt mobba av en, men fikk være hjemme i dag, og læreren prater med han. Ja, men det er veldig bra det at læreren tok tak i det, Seto gutten. Der burde foreldre og du var flink å si ifra hvor slags innsats læreren gjorde da, hvis den faktisk hjelper det. For det er dessverre slik at det hender du ikke får hjelp, og får du hjelp, så ros den læreren. For all del. Skal vi se.
Jeg har blitt kalt tjukk på skolen, så jeg trente, så nå er jeg sterk etter et år. Ja, men det er bra, Mia Nicoline Soli. Skal vi se. Jeg kan svare for meg selv, Tor Ekstor Magne. Jeg har en 96-modell, original, lågtryksturbo, Volvo 945. Og en Kjell Gunnar kan få svare for seg selv, hvilken bil han kjører. 06-modell Toyota Hiace. Å, det er gromme biler da. Lang utgave. Yes. Ja, jeg flyttet til Hønefoss og har et bra liv nå. Ja, men det er bra, Gunn Beate. Veldig godt å høre. Ja, veldig godt å høre. Men det er så synd at det går så langt at folk må flytte for å komme ut for ting. Ja, det er egentlig veldig synd. Det var hyggelig på streamen din på tirsdag, Rune. Tusen hjertelig takk for det, Norskis. Top Zones, han fikk trene med han ene. Han er 1,72 eller noe. Jeg følte meg så liten, ass. Ja. Det ser ikke slik ut, men jeg også en gang i verden har vært... Vært hardt på trening. Jeg jobbet som avløser, og så trente jeg to ganger om dagen på Geis gym. Ja. Den perioden til livet mitt, da var det litt annet tor enn det dere ser nå. Altså, jeg var så tynn, at jeg så ut som jeg var syk. Altså, jeg var jo innhula alle steder du kunne være innhula i. Og, ja. Men jeg var i mitt livs beste form da. Fy flate, jogge kan en bli sterk hvis en et rett og bruker kroppen rett. Ja. Kan vi se hvis jeg begynner i denne enden her da. Og kjøre litt rive borti her, ja, så... Det kommer rive med traktor. Ja, det gjør det. Skal vi se, Tor Ekstad Magne. Oi, oi, livets bil, skriver han. Ja, det er riktig det. Jaha. Bo Østen Løing, hallo. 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 Se, Tor gutten, de trodde ikke på meg på starten, men... Hadde rektor på mobilen. Mobilen var i lomma hele tiden på rektors kontor, vet du. Og sa at han skulle komme på kontoret, ja. Det er bra, det har vært gjort såpass utover det, at du fikk hjelp. Ja. Var bare hulker inne på fitnesssenteret. Hørte om Aril Haugen, eller? Det var Top Zones. Aril Haugen har jeg hørt om, ja. Ja, du, det har jeg også. Brødrene mine tør... Å ta zipline og ikke kjøre gravemaskin, det skjønner jeg ikke. Kan dere skjønne det? Nei. Nei, det er... Nei. Det skjønner jeg ikke. Nei, det er... Finns grenser for hva jeg har lyst til å prøve ut, egentlig. Du har det, Kjell? Ja. Skal vi se, er det stream hver dag frem til jul? Det er stream... mandag og fredag 9-12 og onsdager ifra 8 19. altså 20.00 til 22.00 19. men 19.00 til 22.00 19.00 til 22.00 det var oppstarten vi hadde 20, vet du, da vi drev og testet oss fram. Ja, stemmer det. Det har vel vært de prate på at siste, absolutt siste stream er vel på lille julaften, mener jeg huset. Stemmer det, Thor? Ja, og så har det vært prat på om det kommer noe i romhjulen, og jeg har sagt som så at det kommer i hvert fall episoder, men ja. Det vil nok dukke opp noe, det vil nok dukke opp noe stream i romhjulen, for at det er positiv tid. Ja, selvfølgelig er det det. Skal vi se hva det var nå. Jeg kan parke det litt her, ja. Og så kan jeg... Det var hyggelig, ja. Den leser jeg da. Chris Hansen, god dag, Thor. Halla, halla, Chris. Kan dere si hei, Elvira? Nå må
kle på deg kleien. Det er varmt og rekst om, Magne. Hei, Elvira. Nå må du kle på deg kleien. Ja, helt enig med en Rune. Ja. Chris Hansen, Thor ikke krasj nå. Neida, det begynner å bli mye bunt der, så han kan risikere å krasje. Fy flate, dette var buntproduksjon, ass. Det popper ut og popper ut og popper ut. Yes. Sett og uten, jeg måtte ha rektor på mobilen mens jeg pratet med dem. Tror jeg må få prate med han etterpå på FaceTime, så får vi se hva som skjedde. Ja, det er nok viktig, sett og uten. Kan jeg være så snill og se skuffa på jonderen til Thor? Jeg har ikke skuffe på, men jeg kan ha på skuffe etterpå. Ja. No problem. Sånn, ja. Jeg får nok trening av juletresalg, lese småhøyballer og drive i skeven og skruing, men skal begynne å løpe i skogen til våren. Det var nedvart. Det er lurt. Trener litt cardio. Det har han hatt før når han blir eldre. At ikke hjertepumpa er slitt når han blir to eldre gehør. Ja. Og på kaffe, ja. Ja, det er det. Tusen takk. Torex og Magne, takk Rune, det funket. Det gjorde det, ja, men det er bra. Ja, det er bra. Skal vi se. Kom ut og grip. Kom igjen. Veldig fertil den rundballepressa, legger egg konstant, jo. Det var en toppsans. Flate. Ja, det har ikke vært mye tomkjøring for å si det slik. Nei. Skal vi se, dere er verdens beste youtuberer, jeg ser på video hver dag. Tusen hjertelig takk for deg, Games of gutta. Veldig hyggelig å høre. Hyggelig å høre, hyggelig å høre. Stilig, jeg mente også senere, det var en toppsans. Yep. Det var jo litt skuffende at skuffa ikke var på, det var Farmer Galde. Det er et map som heter Fox Farms. Det er et flott map jeg har spilt der, og der er det små og store jorder, bare tips. Takk for deg, Gunn-Beate Håkonsrud. Det er et fint map, det er altså. Jeg har tittet på det selv. Jeg svarte på deg i sted, jeg vet jo noe sys, at det var hyggelig på tirsdag. Der var det så absolutt. Det er høyre regel på jordet også, tenker jeg. Det var det et vart. Toppsans, jeg skal la dere bestemme. Skal jeg gå tilbake på Geiselberg eller ikke med tanke på trær og eventuelt lag? Det er da 19, by the way. Ja. 19, det er så lenge siden jeg har spilt det, så jeg har ikke noen gode tips. Det som er med Geiselberg på 19, det er veldig opp og ned på å hen på Geiselberg på 19. Du bygger garn din med tanke på lag. For hvis du bygger den på et litt åpent område, så unngår du en god andel lag. Men bygger du den i nærheten av skog, så vil du oppleve en god del lag. Ja. Men hvis du har minimalt med lag på det mappet du er på nå, så vil jeg nok mest sannsynlig ha holdt meg der med minimalt med lag. Skal vi se. Høyre regel på sjøen også, tenker jeg. Det var en toppsans. Tina hadde kokt en himmelsk kaffe i dag. Yes. Thor, når er neste stream? Den er, det kan jeg svare på, for den er på mandag ifra klokka er 09.00 til klokka er 12.00. Og sjekk kveldslyset på mappet her, da, folkens. Altså, det er helt magisk. Og er du drime? Nei, men det gjorde ingenting. Det gikk ifra å være mørkt og lyst. Du gjorde det, da? Jeg sitter og sier, å, se hvor fint kveldslyset. Pling, så ble det lyst. Ikke skru på arbeidslyset på den jonderen, Kjell Gunnar. Da har jeg hatt på lenge. Og kanskje det var en Rune som setter på veslebassen? Fikk på lyskastra sine.
Når jeg sier jeg skal på IK og handle, hvor drar jeg da? Da. IK og handle? IK og handle? Jeg holdt på å si Sverige, men det blir vel feil. Det blir vel litt feil, kanskje. Det var en Torekstom, Magne, da. Ja. Men jeg kan gjøre det en tur til, jeg vet du, Norsis. Jeg synes også det var veldig hyggelig å ha med folk på tirsdagen. Skal vi se. Right. Jeg har ikke så mye lag på All Stream Farm. Grunnen til at jeg har så mange timer der. Men jeg har bygget fine gårder på Geiselberg også. Men jeg har kappet masse skog også. I don't know. Hvis du kapper unna en del og blir kvitt busken med en eneste gang, så er det nok ingen fare. Men hvis du lær busken ligge, og du saver, og du går ut at mamma, sier jeg da, for da kan du lage en ny save. Det kan du. I hvert fall på 19. Kun Beate Håkonsrud, nå spøker det hos dere. Ja, jeg begynte smått å stuse, for det er så fort han sa, å fint lys, det var en her pling, og så var det lys. Jeg skjønte fint lite selv da. Ja, det gjorde jeg også. Jeg tenkte at nå var det slutt på kveld, tenkte jeg å kikke på klokka og bare nei vel. Jeg er også en som liker å ha faste map, kind of. Ja, jeg skjønner deg, Tobsons, for at du har alltid et sånn go back to map. Du hadde riktig, du da, Thor? Ja. Med at han... skutt av Sverige, du, ja. Han bor vel ikke så veldig langt unna grensa, hvis ikke jo ikke så helt feil. Stemmer. Derfor sett opp trafikklys på jordet. Det var Edvard. Oi, sånn. Da tror jeg det hadde vært i Mirakjøring her, ja. Du kan ta og hente en slik fotoboks, vet du, som er på dette mappet Eon Kevin er på, så kan man sette opp en slik her. Fartsbåt og pressing til rumbal. Jo, du presser du vunt, da. Jeg har tenkt å bygge en dansk gård også. Er Bornholm eller en annen øy på FS19 mods? Da vil jeg nok ha til Bjørnholm i hvert fall. Bjørnholm er bra. Det er en bra map, og det er vel tatt ut ifra Danmark, er det ikke det? Nei, ikke Bjørnholm Sverige. Jo. Jo, kanskje det er det. Du vet, Danmark er jo kjent for å være flatt. Ja. Bjørnholm er bakka. Har hytte 20 minutter unna Sverige? Det var slik det var, ja. Det var sånn det var. Det var slik det var. Hvilken brus liker dere best, Games of Gutta? Jeg har ikke noe favoritt. Hvis jeg skal si... Jeg har en favoritt, og den er på grunn til at jeg har ikke drukket med leipen. Og det er Urge. Det er gutt. Ja, det er det. Nå var jeg ganske skråsikker på at du skulle si Pepsi Max. Pepsi Max? Tror du det er spik, spennende og gærne? For da hatt det. Så da skjønner de det, folkens, at Pepsi Max, der var det ikke. Nei. Tilbake til trær. Jeg liker å kappe trærne med trefreseren. Trærne forsvinner kjapt. Jo, jeg følger den, Tobsons. Men, det er et lite men her. For hvis du bruker den, så er det noen trær på mappa som har dobbelt kollisjonspunkt. Det vil si det samme som at du ser at du har fått bort buska, men mappet tror fortsatt at det står en buske der. Og det er da moroa begynner. Jeg hadde anbefalt å bruke Lumberjack, for det eksisterer på FS19 nå. Lumberjack. Jack fungerer på FS19 nå, ja. Men du, Thor, du hadde ikke giddet altså hoppetur denne jorden din, og så montert på en slik kjempediger lyskaster på taket på din massiv.
ikke ser det nå. Nei, jeg drev å sku akkurat og si det at nå kan jo for eksempel Eint og Us hoppe kjapt og freidig ned i boligen sin og trykke søv til klokka 7 dagen etter. Ei, vil du. Et lite øyeblikk. Da stopper jeg her. Det kan du gjøre. Skal vi se, var det 7 du sa? Ja. Jeg sitter fast. Da forsvinner det helt, ja, Tobsan. Men da har du aldri mer problem med at du får legg, buskelegg. Nei, det er... sant. Trodde du skulle si, kan du ikke være grei å montere på en skuffe? Ja. Hvorfor bruker dere ikke mods nå? Vi bruker mods til Norsys. Det gjør vi. Var det på de her videre? Traktoren jeg kjører nå er en mod, det. Pressai bruker en mod. New Holland bruker en mod. Skurtreskerne bruker en mod. Klippebord til skurtresker en mod. Ja. Ja. Map en mod? Ja. Ja. Danske øya. Nei! Ja, dette gjør ingenting. Danske øya heter... Femø. Aha! Hvor kalt det? Femø! Er du syns jeg sa noen? Nei, jeg visste ikke hva du sa, jeg tenkte. Nei, jeg tror vi overlater det til at det forholder seg der. Jeg tror ikke vi skal si hva du tenkte nå. Nei, jeg tror kanskje vi lærer deg bare. Men... mods som vi bruker på streamen her nå, Norsys, ta traktorer, de er editet med tanke på vekt og fart. Ja. Femø er en øy på FS19. Thor er litt koffert. Det var en toppsans. Jeg er ikke alene om det, altså. Nei. Men hvis du har lyst, vet du, Rune, så kan du få lov til å antingen bruke din egen traktor, eller du kan få lov til å kjøre veldig raskt i en New Holland i dag. Jaha. Bort hos meg så står det slike buntehenger, da. Ja, jeg skal bare kjøre igjennom her, så kan jeg ta på meg et oppdrag med deg, men da vil jeg kjøre Holland, tror jeg. Ja da. Er du sikker på at du får en teil, da? Nei, det... Jeg satt og beit meg litt selv og lep inn etter jeg sa dette, men så tenkte jeg, nå har jeg sagt A, så får jeg si B, tenkte jeg. Se nå, Kjell. Mm? Jeg lånte ranken din. Dø! Jeg fiksa den, ja. Hør så. Da vi så... Da kan jeg parkere nede på denne plassen der du har drivhus, ja, Kjell Gunn. Det kan du gjøre. Det er veldig bra å tenke litt koffert, Tobsan. Det er kjedelig hvis man bare skal tenke normalt og folkelig støtt. Sånn, ja. Der hoppet han sikkert med den massen, ellers så kjørte han i et bygg. Reisekofferten? Ja, trillekoffert. Skal vi se. Hvor bor Thor? Thor bor der. Nei. Gjør den vel litt. Ashley Farm, var ikke det jeg bodde på? Eller? Jo. Men skal vi se. Jeg tror New Hollanden står i et skur oppi garn. Åh. Du får bare leite, han er der i stedet, og så står den og der henger den ned på plassen der Ema har slekt buntelager som en Kjell skal bruke nå. Ja, du holder på sak der det er henne, men jeg finner det sikkert ut. Ja da. Så dukker jeg sånn helt plutselig opp. Det går bra. Stresskoffert, ja. Det blir bunt, ja, det skal jeg love deg, Rikkan. Hele greia til at vi teller til selv å bruke så mye bunt, det er fordi at vi bruker den der buntemod, altså vi kjører bunten inn, og så blir bunten et bilde, så bunten renderer ikke lenger. Så da i stedet for å ha ja, noe som sikkert er over 100 bunt allerede nå når jeg sitter og ser utover jorda her og får lag, så blir dette problemet borte så fort han Rune begynner å kjøre inn. Men vi har ikke fått lag til å bunte at den enda, altså, så ikke misforstått, det har gått veldig bra. Jeg synes det er egentlig rart å være så stabilt med tanke på hvor mange bunt allerede er. Så
Er det du hadde? Games of gutta, jeg bor på gård, og vi har en New Holland T7 210 hester, ja. Det er nice, da. Det er veldig nice. Vi får se her. Da er jeg enig om at det begynner å bli noen bunt. Tenk om det gamle Nokia-dekka fantes før det nye mønstret. Og ja, og du tenker på deg, ja. Jeg har funnet en mod som har deg hjula du driver og prater om nå, Tobsal. TFS22. Ja. Og hva... Der, ja. Han har kjørt forbi 7 ganger. Kjem snart. Synes du det er noe nytt at du gjør det? Åh, du var her du også! Dæven! Skal vi se om mandagen din, så glemte jeg henger. Åh! jeg fant det på en eldre John Deere, Tobsen. Så den traktoren har jeg tatt vare på, for at han hadde noen særskilt fine heilsveis av felg. Så tenkte jeg at her er det på det med dekk og felg å hente, så det, du vil nok se deg i dekka når nye serien starter opp over nyåret. Men når den begynner å rulle ut over nyåret, den nye serien, det kan jeg ikke si noe om. Det kan hende at du ikke ser første episode før ratt april. Men vanlige naboserien går frem til 1. mai, og så går Thor og Kevins naboserie. Så det blir nok å se på. Ja. Jeg må planlegge, så jeg ligger gøtt frem på før da episoden begynner å rulle ut. Jo, du får du jobben, Rune. Hoi. Ja. Det, jeg er ikke redd for noe enda. Jeg skal bare med, altså. Ja. Jeg skal bare med en kjell nå, og så kjører jeg en, ja, jeg begynner å presse noe rundball, og så skal jeg reise bort, og så henter jeg henger, og så kan en kjell få presse rundball, og så kan jeg bare med det å gunne inn bunt. Ja. Ja, det ser jeg på klokka at jeg er innenfor å gjøre. Ja. Så da blir det noe pressing til, og så skal vi over på kjipe bunt. Amen! Øystein Roland, halla! Bygda folk ut og fær i dag. Jeg har lyst til å sende bilder av NHM-en til deg, Thor, men jeg må ikke... Ja, men bare send du. Ups, der bommet jeg. Bare send du, Tobsan. Fredrik Halland, halla! Hvordan går det med nasen? Nasengrevet. Elvira, hei Thor, kan du si hei? Da har jeg gjort det. Sett og gutten, Thor gleder meg til Mercedesen din kommer ut. Ja, nei, den blir nok kul for de fleste. Full, simpel ise og hele greia. Det er dumt at man ikke kan lage så mange bunter man vil uten at det er begrenset på FS22. Nei, du kan lage så mange du vil. Du kan produsere bunt i bøter og spann. Altså, du kan... Ja. Men det som er problemet er at alle buntdaten de ikke ser her nå, da jeg driver PC-en min og rendrer ut, så når det blir mange konsentrert slik som nå, så plutselig så begynner du å få flame-drop. Og det er noe dritt, for da begynner alt å legge og nuppe. Men på konsol, ja, det tenkte jeg ikke på, det er rett, Tobsan. På konsol så er det nok sikkert begrensning, kanskje. Konsol er det begrensning. Det er det? Ja. Hvor mange bunt? For at... jeg tror du kan presse, er det en par hundre bunt, tror du? Åja. Kan du lage en til video når du er i Valdres direkte? Åja, slik, ja, streame litt IRL. Ja, jeg kan informere deg om det, at det må være Volvoen i kjøftet. Jeg tenkte ved meg selv i går, hvorfor ikke utnytte situasjonen? Jeg har kjøpt en billig bil som jeg kan egentlig gjøre hva jeg vil med uten at jeg trenger å felle så mye seg tåret. Altså om den bilen går utover den, så det rommler etterpå, så har jeg ikke tatt så mange kroner. Så jeg drev og tenkte på det, at om jeg kunne laget en liten slik... kunne laget en liten innholdsserie rundt den Volvoen. Med å... Høre litt rundt, skaffe litt spons, ikke sant? Lamper,
Felger, senk kanskje, eksosanlegg og så videre og så videre. Og da vil det jo bli IRL stream som er på det da. Så det vil jo bli en sånn alla type verksted blogg. Vlogg. Hvorfor si blogg? Nei, det må du ikke spørre meg om. Flata, Sigrid. Her i med grunn. Og du 15 tor du hadde kjent, Gunnar. Åh, jeg skvatt da, satt i min helt egne verden. Ja, plutselig så bare romlet dette der, der slags romskjøpte bil. Øystein sier halla, Rune og Kjell. Hallo, Øystein. Er Mercedesen elektrisk? Nei, det er den ikke. Nei, det er en oppjustert dieselbil. Det var den V250, var det ikke da? V250, ja. Ja, vi har faktisk blogg, Tomsan. Vi har blogg på gamesofstore.com. Ja da, han blir ikke så flittig brukt som en sku har vært i, men... Nei. Det... Ser du på hva du kjører igjen nå? Det var det hele annet du har med deg, gutten, vet du. Putt i faen. Sånn, ja. Tenk å kjøre New Holland min og sikte på jondelen min oppå til, da. Fytti bikkja. Jeg finner ingen. Med motor finner bare elektrisk. Å ja, sånn, ja. Det var sett av gutten. Ja, skjønt. Nå skal vi... Når blir det podcast, da, Thor? Podcast, ja, det har jeg vurdert mange ganger at jeg godt kunne ha tenkt meg, men podcast er veldig tidskrevende, så skulle vi begynt med det, så hadde det vært mindre vanlig innhold. Det hadde det. Men det er du verden og kult hadde vært, da. Men hvor vi skulle lage podcast om, det måtte være Bedden Tobsan prate om båt, da. Ja. Nå pakker pressa, for den som lurte på det. Hva heter Jondin du kjører, Thor? 64 et eller annet, da? Det var ikke det, Kjell, du? 64-20S. Ja. Ja, og skuffer. Jeg kunne godt ha pratet, jeg. Ja. Det var en Tomsan. Nei, men det hadde vært kult, det da. Laget litt podcast. Yes. Valdrespodden. Yes. Det hadde vært kult. Ja. Med hjarta for gullord. Oh yes. Hvilken New Holland kjører du? Jeg kjører en T8-435-sting, tror jeg. Ja. Det stemmer. Ja. Lokomotivet mitt, dette der og der og der. Hm? Det er lokomotivet mitt, dette der og der og der. Ja, det får vi si. Skal vi se. Jeg tenkte nå, det er en traktor jeg omtrent ikke har rørt siden vi begynte på stream, og det er den der casen min. Og den bør du prøve, for den er god å kjøre, for den har jeg kjørt. Ja, jeg har kjørt den, men jeg har ikke gjort det on screen, så jeg tenkte jeg skal jagge meg kjøre inn med den casen. Du så nå, folken, som vi finner at den tor bort i svingen her. Hva du sa for noe, Kjell? Vi så... Sikker på at den er god å kjøre etter den Rune har kjørt med? Nei, altså det var jo denne der... Sånn, det er grøft da. Oi, det gikk fra! Det er bunta til en Kjell Gunnar du hanterer nå, så... Det gikk fint, Kjell Gunnar, ingen fare. Men det var det jeg skulle si, han drev jo babla med en radiator og noen lamper og noen greier, han der Rune sist den kjørte den da, så... Ja, jeg tror egentlig vi kan erstatte hele den Åsson, by the way. Å, fy fanken. Altså, rundball. Ja, vi vet i hvert fall hvor arbeidsoppgaven blir ut den streamen her i dag, og det blir en slekt langstrakt grasstream. Det gjør det. Så da er det enda viktigere å bare hakke bedre og hakke flink og veldig bra på å lese kommentarer, så ikke folk bare blir vannskjøta med kun gras. Mm-hmm.
Shadow BR Tony, jeg elsker å se på dere spiller, det er så moro. Ja, men det er veldig hyggelig å høre. Vet du hvor mye i liter det ble på ett lass med sånne bunter, Kjell Gunnar? Da. 168.142 liter. Ja. Kan hende denne gutten der må ha seg opp noe ekstra med buntelagring i dag. Muligheten er vel kanskje til stas. Sånn. Skal vi se. Pressa fungerer fint hos deg også, Kjell Gunnar. Ja, ja. Skal vi se da. Vi får kjøre samme retning som i sted. Elvira Pettersen. Nei, beklager. I morgen er det ikke i stream. Etter med klokka 12 i dag, så tekker vi gutta helgefri. Men vi er tilbake satt mandag klokka 09.00 med FS22. Og så er vi tilbake satt onsdag klokka 19.00 med Fasmofobia. Og fredager er med da. Så fredagen i neste vek blir jo siste dagen, fordi at lørdagen, da er det jo selvaste juleeftan. Det er det. Men vi kommer til romhjula da. Så jeg kan ikke svare for alle hvem som blir med og ikke, men de som har tid og slike ting blir selvsagt med når vi streamer da. Det kan jo hende, da jeg synes det er litt ordentlig å ha litt å sitte med på dataen i romhjulen deg også. Men nå skal jeg hente Casey, tenker jeg. Går du der, du? Skal jeg bli med han der luringen Rune og kippe bunt, men det går fort, ser jeg. Ja, jeg kan jo plukke 70 da. Faen. Ja, nei, jeg må, ser jeg, men jeg kan sette egentlig at jondyrene presser, slik tilfelle det blir ikke før Kjell at vi plukker fort, da, så kan jeg hoppe over og varme presset. Sånn, da skal han Mr. Jon Dyr få stå der. Nå må de ikke han stoppe. Sånn. For nå kjenner jeg en save. Ja. Den er lang. Skuffe på Jon Dyr først, skriver han. Ja! Om jeg setter opp juletreet mitt, Elvira? Ja, det har jeg gjort. Jeg og Kine må sette opp alt i 1. desember. Hva jeg har gjort denne der casen min, da? Borten. Den står nede ved kraftmjølsiloen. Ok. Nede ved kraftmjølsiloen. Skal jeg gjøre, i hvert fall. Jeg synes jeg så den med der, i hvert fall. Ja, han står i hangaren. Ja, det har vi glemt å si fra han da. Vi tok jo inn all poteten med da. Det gjorde vi. Så det ble en par liter. Så ikke skulle slippe å se det. Det er nok potet her. Så jeg tenkte om mandagen så skal jeg bort til en Rune og stjæla. Mais. Yes, og da kommer det nøffe-nøfte-gars. Ja. Sånn. Jeg har jo litt mais da, for å si det sånn. Det er viktig å sitte og se seg bakover når man skal kjøre fremover. Det er fint. Denne går ikke like fort som denne til en Rune, men han går da fort nok, han går da i 58. Hvor har jeg gjort da siste pick-up? En buntevogna mi, ja, oppe i garn den, kanskje? Den tror jeg står oppe i garn, ja, for jeg tok den nede. Ja. Tror du den står oppe i lagret? Ja, det tror jeg jo. Ja. Sånn, ja. Der, ja. Hvordan virker pressator? Den virker bra, den neste. Veldig bra. Sånn, skal vi se. Jeg sendte bildet også når jeg var spent på det. Ja, jeg skal titte på den når jeg kommer bort. Det var et YouTube-sound. Elvira Pettersen, hva er favorittspillet ditt, Thor? Jeg er lekt der Call of Duty Man. Det er liksom favorittspillet mitt. Selv om jeg ikke har fått spilt det så mye som jeg er ungst de siste årene, så er det det som er mitt favorittspill. Jeg skriver en Tobbesang. Hva er det for noe nå, mann? Han Øystein, han skulle sikkert likt å sette at man hadde kjørt klaspresse, han da. Ja, det tror jeg. Ikke så at du prøvde den en gang? Ja. Han Faras er jo den mest
dyktigaste traktorselgeren i mange, mange mils omkrets. Og den mest serviceinnstilte personen jeg har vært borte i mitt liv. Det er veldig viktig når du driver med slik type jobb, da. Eller så var det onkel, nå hukser jeg ikke helt. Nå holdt jeg på å si noe feil, tror jeg. Nei, men jøsses, er Rune våken nå, Sikine? Ah, du er du våken? Ja da, jeg er oppe og ikke gråter, eller oppe og ferdig gråt. Der ser han. Det var lurt at jeg korrigerte meg før han fikk svart. Jeg hadde rett, det var onkel. Trodde du skulle si FS-22. FS-22 bruker jeg så mye tid på, så det er nok innhold og jobb. Hva traktor kjører Kjell Gunnar? Er det 7R du kjører nå? Yonder 7R 350. Kan du si at Thor må kle på seg? Thor må kle på seg? Da har jeg sagt det. Thor, nå må du kle på deg. Jeg er påklemt! Er det kanskje slik jeg skal sitte av? Jo, sånn. Dere må slutte å rote på gårdene som dere spiller på. Ja, du, det er jeg helt rett, Edvard. Jeg skal konkurrere med han. Neida, lol, Tomsan. Det er kjekt å se seg bak før man kjører fremover. Ja da! Elvira, nå må du legge deg. Nå må du legge... Nikolas, hva er dette at? Nå må du legge deg. Nei. Jo, nå må du legge deg. Det er en slik kul video på nettet. Ja. Nå må du legge deg. Nei. Hvor mange rundballer vi har? Har ingen snøring. Slå på diskolyset på taket. Ja, det skal jeg gjøre. Nå vet du jeg er med i rett traktor til rett plass, for nede i Nebraska og USA og slike ting, så er det jo i bøtter og spann i perioden med disse traktorene der da, før i verden. Hva er det da, vet du? Også Big Bud. Nebraska er jo mer Big Bud. De er kjent for å bruke mye Big Bud, ja. Men det er jo på grunn til da at Big Bud-produsenten ligger jo i Nebraska. Ja. Jeg har lært av Wilkler's Farm. Yndlings-youtuber at en Thor. Akine, I sent jo en melding. Ok. Jeg tror det var til deg jeg hadde sendt i hvert fall. Ja. Jeg skal svare deg på en kjapp melding, Kine. Du trenger ikke sitte og ta private, familiære ting og prate om, tenker jeg, så jeg kan ta og bare skrive. Oi, sånn, skriver feil og greier. Sånn, Kine. Jeg har lyst på season å brøyte opp FS19, men snøen er... svart ut skuffa? Åh, da har du noe feil på skuffa du bruker. Hvis snøen din er svart på tur ut skuffa. Teksturfeil på skuffa, altså teksturfeil på det som er i skuffa da. Ja. ...58 km/t plukke bunt var veldig bra fart, faktisk. Sånn! Åh, det plukkes, skjønner jeg. Ja, han rakk akkurat ikke å nå bakken til jeg skulle ta med den ene bunten, så det... Oi, se på hengeren, sladder den da. Nå er det bare å ikke stå i vegen, Rune. Jeg er tyngst. Tror du? Vi prøver ikke. Jeg tror kanskje ikke vi gjør det, nei. Jeg glemmer ikke når den jondyren din møtte den der New Holland der. Nei. Han ble lett også.
Også i andre raden vår møttes det. Ja, for da vet du. Hvem er tyngst? Så der, ja, jeg synes jeg hørte et slags... Hei! Nei, men bestem deg hvor du skal, nå, mann! Du er gæren! Jeg skulle hit! Tenkte du meg selv, hvorfor tek du ikke ytre bunterekka først, tenkte jeg? Nei, nå er det da to. Tre. To. Tre. Fire. Ja, det er greit, ja. Og hvis ikke du har hentet den som omtrent har reist ned mot hovedveggen, så er det at fire totalt. Nei, jeg hentet den i sted. Ok. Ja, men da... Jogge blir det noe bunt. Det gikk litt fortere når vi ble en ekstra traktor til å kippe inn dette. Ja. Nei, jeg bomma, jeg satt og så på helt andre ting. Aha. Det. Haha. Det! Haha. Gunnar og Rune her. Haha. Skal vi da se... Så jeg får ta en... Jeg får ta en Rune da. Hoppe beint og gjorde det. Ja, det gjorde jeg i sted. Se her hvor kjekt det er med leddstyrt traktor nå, Rune. Ja, sjå nå, sjå nå. Sjå nå, folkens, så mye han gløner nå. Sånn. Ja, skal vi få løte å... Åja. Sånn. Det er fantastisk å rygge med den her. Ja. Jeg tror du stod og lule rundt hjørnet der. Oi, jo. Tømte seg relativt blåkjapt den henger, da. Brutt, og så er du ferdig. Nei, så skjer. Hvorfor hadde den seg opp, at? Gærne maskin. Han går tilbake til at det reser et stilling, og da er armen oppe, eller ikke? Ja. Da. Så må jeg bikke denne der runde, så jeg får snudd litt her. Emme! Hva skjer? Vi kjørte beint igjennom denne bunten, ja. Å nei! Jo. Det liker meg ikke at skjer, bare slik at det er sagt. Nei, det er ikke helt... bra da, nei. Hallo, Eivind. Du er på skolen, ja. Til sommeren skal jeg klippe plen med fôrhester, ja. Ja, da blir det å klippe plen, da. Hva heter modden med bunter? Bale storage. Bale storage, ja. Det gikk ikke like kjapt og effektivt å plukke pakka bunt som upakka. Hvem til å bunte han var det som ble ut av kollisjonspunkt for det her, Rune? Og... Denne der, det er den du kommer til nå. Som ligger der, ok. Elvira Petersen, kan du si at Linn må klæ på seg? Linn, du må klæ på deg! Jeg så en forrøster i Danmark på... Givskudd Zoo. Aha! Sikkert dyrpark, da. Det er det nok. Hvilke map er dere på? Green Valley, Nebraska. Green Valley, Nebraska 4x4. Altså, jeg får allerede navnet inn i UQ. Modded.us. Hvis du har meint at du laster den ned, så huks på å ta siste oppdaterte versjon. Se på den dumme der. Han slo bein til bunten, så det, jeg holder på å velte hengeren. Nei, nå gir jeg opp. Hun der, Elvira. Det tok en stund i sted før hun koblet hvem hun var, men jeg skjønte det til sjuende og sist da. Ja. Fikk du kjøpt monster sist gang? Å ja da.
ikke i bøtter og spann, da skal jeg love deg, Toppsans. Hva, hadde du ikke hatt pause? Nei. Jeg har begynt med noe nytt når jeg er, skjønner du. Prøveprosjekt à la meg. Hvem er... Fire vaskebytter for å handle helgehandelen, han Runa. Hva er dette så oppvaskebytte? Vaskebytte? Ja, da kan jeg lete den stå. Ja, du får passe på å ikke låne gulvbytta til en Tolife da, etter en Kevin brukte den til å tømme en av DAS-bus, kan jeg si. Får se her nå. Der, ja. Dette ble vel fullt, ja. 24 bunt på et fullt lass. Det er innenfor. Linn Petersen, min kjære datter Elvira, jeg har kledd på meg. Magnus Kjellvik, kan dere spille Dirt Rally 2 igjen? Jeg har jo kommet med en liten utfordring til en Thor, da. Så om det blir på kanalen til en Thor, eller om det kanskje blir på en stream jeg har, om Thor vil være med, så er den hjertelig velkommen. Yes, man skal nok få til noe kjøring, men der tror jeg vi må utnytte alternativ onsdag over nytt år. Ja, ja. Elvira... Len, kan du lage egg? Oh no, de er jo ikke ferdig fermenta. Og går de ikke inn da? Nei. No, no, no. Thor, du må ikke gjøre sånn. Hm? Kan du la denne ligge der, du da? Ja. Åh. Så kan du jo bare ligge der til det blir ferdig fermenta da. Åh. Du får jo ikke inn. Så der, ja. Kinderegg, tre overraskelser igjen. Men da finner vi oss en egen plass etter julekanten da, Rune. Og så lager vi en forferdelig lang pølse der. Og så er det bare å bruke disse og laster inn at når det er ferdig fullment da, tenker jeg. Ja. Dere, Thor, Kjell og Rune, tenk å pløye det jeg gjorde med ett skjærsplog. Må å, gjerne takk, være vennbar også. Da hadde jeg vært lei at jeg gjorde det her. Jeg skulle ikke si noe at det er kjøft og en blir lei, men akkurat da hadde jeg nok blitt lei. Kan vi begynne? Nei. Elvira Pettersen, Linn vil ikke lage egg. Tenk på å ikke ville steike egg. Flate. Jeg tar ikke å legge dem til her, ja. Og så altså, så du med ett rørs såmaskinen, ja. Sjåast i april. Ja. Nei, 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 nei. Ikke valgt, ikke valgt, ikke valgt, ikke valgt. For da må jeg ned i skauen og hente et bunt. Ikke eksploder nå. Hello. Et rørs såmaskinen. Med sugerør. Skal vi se her da. Nå måtte jeg konsentrere meg om bunt meg. Ikke bare chat. Jeg tror massen din står og går, Rune. Hva er det nå? Jeg står rett ved der jeg hadde til bunten. Har jeg glemt å toppe? Jeg tror det. Jeg skal ikke garantere, men... Den står og går, den da? Jeg synes jeg så det rauk ut og rekk så pipen på den. Den står og kakler og går, den da? Ja, bruker diesel du da? Ja, det får den si. Av god råd du da? Det går også, ja da. Linn Petersen, skal vi dra til Sverige, Thor Ekstad, Magna og Elvira? Jass og Linn. Sverige, nice. Hva er det vi skal gjøre der da, skriver Thor Ekstad, Magna? Handle. Rune, har du laget ost på nødbluss igjen, du da? Ja da. Får du telle jeg som tider?
har dømt en nødbluss, altså er det noe som har gjort med sinne i huet, så er det den forbaskede kokeriet der. Du vet, du steiker ikke maten, du kremmer han. Vet du, jeg skal sende et bilde til deg etterpå et år. Jaha? Ja. Det blir etter stream. Ja? Ja. Jeg har nemlig fått bursdagsgave. Du har det, du, ja. Ja. Hvis du har fått nødbluss i bursdagsgave, da gir du opp. Nei, det er... Blommegost? Det er helt korrekt, Kjell Gunnar. Fette bikkja. Og da tenkte jeg at det da var passer vel bedre enn å sende det bildet av den ostepakka til en Thor, så Kine vet hva jeg skal kjøpe. Nei, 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 nei. Jo, jo, jo. Hvis det kommer så mye som luft til blåmuggost i dette hus, da... Hva gjør du da? Da sparker jeg den osten der den kom ifra. Åja, så hit. Fytte katta. Blåmuggost med maisbiter i rundet. Der går grensa av blåmuggosten, den kan jeg ta, men ikke med mais i. Jeg var kald, jeg ble litt noe mer varmere nå, Kini. Sånn. Skal vi fortelle deg hva slags mod vi burde ta inn, Rune Kjell Gunnar? Ja. Det finnes en mod nå som gjør rundballen mer realistisk rund. Aha. Nå trodde jeg du nesten skulle si det at vi skulle ta en fabrikk der du kunne produsere blommegost. Nei, fy til katta. Ikke en gang for underholdningsverdien hadde den fordømte modden vært taket min her. Åh, jeg skulle sette at pall på pall på pall med blommegosten i Antor. Nå tror jeg skifter traktor og bistår en Kjell med resten til pressinget. Jeg tror du kan gjøre det. Føler du deg presset her? Relativt fort at, ja, nå føler jeg meg litt presset til det. Kan man endre størrelse på rundballene? Det kan du, Tobsans. Det er 150, 180 og 240. Men jeg kan ikke endre på denne her, da. Ikke på den pressa som blir brukt her, da. Stenge Thor inne i huset med blåmuggost utenfor. En blommegost, og her er julegavetips, ja. Magnus Kjellvik! Takk, Rune. Hæ? Takk, Rune. Julegavetips. Yes! Magnus Kjellvik, Modsa, ifra Osada. Oi, beklager. Der har du fått svar på hjemmesida, på chatten på hjemmesida, hvis jeg ikke husker feil. Modsa der, de dukker opp, det gjelder alle mods. Ifra de forskjellige mappa, de kommer ut på hjemmesiden når siste episode av mappet blir vist på YouTube. Om dette skjer på sekundet, så går det en liten stund, så ligger de ute på hjemmesiden. Det står også på hjemmesiden når du trykker det inn på Osada-mappet. Så dette har vært noe som har vært hele tiden, og det kommer til å forbli sånn. Ja. Kan dere snakke om noe annet som er godt skrevet nedvart? Ja, hvis man skal prate om noe som er gøtt, så gilde krydderskinke på fersk loff med mayonnaise på. Jeg var sulten, og ble mer sulten. Yes. Ettermø har... Ja, altså, der skal du få rett, altså. Helt fersk loff og skinke og mayonnaise. Krydderskinke. Det må være gilde krydderskinke. Og så et iskaldt glass med mjølk. Se nå, Kjell. Jeg ble spurt inn selv, ja. Tony Holvira, kan dere kle på dere sokker? Ta på dere sokkatten, få høre etter noe.
Haha, effektiv, ja. Nei, men jeg kan vente litt da du får kjørt litt. Ja, nå har jeg poppet ut en del bunt nedover her, da, hvis du ikke bruker øve, Rune. Jeg kunne ha tenkt meg å ha laget, eller fått noen til å lage skibladner-simulator. Ja, det var kult. Åha! Tenk å kunne ha... Seile på hele Mjøsa, og man kan enten seile fritt, eller få med passasjerer. Det er tøft, da. Ja, det var dritkult. Ja, det hadde det, faktisk. Det er bare å kontakte Google der, vet du, og så få høre om du kan få lov til å bruke Google Maps over Mjøsa, og bruke bildrealistiske bilder, og tilføre simulering der. Får du gjennomslag, og du får lov til det, og du får laget det skikkelig, så... Jeg skal love deg det, at du kan tjene deg søkkrik på relativt kort tid. Det hadde gått fortere enn det du tror, ja. Mjølk er ikke feil. Nei, åh, mjølk, det er altså... Men jeg har en tendens til å hisse på med relativt mange bønder når jeg først forteller hvor lags mjølk jeg drikker. Åh? Ja. Fordi at jeg er til den som drikker ku og ikke tine. Oi! Ku og tine. Så når jeg sier at jeg drikker tine, nei, kumjølk, så er det så mange som blir så sinne. Ja, men hvorfor det egentlig? Fordi hvis du teker et glass tine og et glass kumjølk, ja, så kjenner du på smaken. Da kjenner du at tine sin mjølk, den er pasteurert på en helt annen måte, så den får en søtlig vri på seg. Jeg liker ikke den søte smaken som er i tine lettmjølk. Jeg liker den der nøytrale mjølkesmaken som er i ku. Jeg drikker nesten bare høy mjølk. Ja, det gjorde jeg før. Torekstang Magne. Norge på langs i setor 7011. Jo, du skal ha god tid da. Åh, 7011 er fin traktor. Det er en fantastisk fin traktor. Tobsons! Hold deg fast, Thor. Ja. Prøvd Red Bull og mjølk? Nei, det kommer jeg aldri til å gjøre. Kjell Gunnar. Akine spør. Føler du det heil da, Kjelli? Det gir hele tiden. Ja. Åh. Jeg får mjølk fra mjølketanken. Før, når jeg jobbet som avløser, jeg var jo avløser på en stor gard, som er naboen min her i Burno. Der var det fast takst etter vi var ute og var ferdige med fjøs om morgenen, så var det inn til dekka frokostbord og mjølk som var kommet rett ut av tanken. Jogga godt da. Ja, men så er det et lite menn der. Du skal vete hva du driver med når du drikker den som er rett ifra tanken, for du kan drikke det kjempedårlig. Det kan du. Ja. Jeg prater på dette. Det heter fjøs, og jeg vet, jeg har vært med mye fjøsstøl på nabostøl. Ja. Og gjennom når det var varmt også, så at man drakk rett om hjeltekøppen. Ja. Det er gøtt. Men så skal det til å si oss til saken med da, at hvis den er til deg som drikker mye mjølk som kommer rett ut av mjølketanken, det er verre, for på det med mage og rev kontra cola, du blir mye, mye fortere tjukt av det du får i det til den type mjølk enn at du drikker brus. Det er sjukt, altså. For i mjølk så inneholder... Det høres helt vilt ut, men det er fakta. Ja, for i mjølk inneholder så mye, i hvert fall når det er upasteurert og slike ting, som skal hjelpe kalv å vokse. Så hvis du drikker og baserer deg på tjukk mjølk, det er oppskrift på julenissemage. Ja. Så ikke at du hadde begynt å presse bunt i det? Nei, jeg satt og sa det til deg tre ganger i sted. Hvis du ser retning ned her, i stedet for å stå og vente på en Kjell, så har jeg presset meg etter bunt. Hør det ikke deg. Du er døv! Du, hva sa du? Skal du ha presset snor at det er ekko? Sånn, nå holdt du på å bli New Holland nede i skauen.
Sørlin, god dagen, kos gangere. Jo, det går bra, Sørlin. Vi har hatt en positiv dag. Dette har vært en grass-stream, da. Men bortsett ifra det, så har det vært en både med mor og samme positiv stream. Hatt veldig god tid til å ta oss til kommentarer i dag. Være aktive og prate med dere. Noe jeg håper og velger og tror at dere har sett god pris på. Så jeg synes dette har vært en fantastisk dag så langt. Ja, jeg kan ikke si noe annet, ja. Oi, satt og sorg. Når dere lager videoer som julekalenderen, hvor lang tid i forveien lager dere den? For at den skal være klar til 1. desember. Oi, tidene vi satt og spilte inn dette, Kjell Gunnar? August... September? Det var vel september, ja. September tror jeg de begynte med det, for at... Ja, det var det, for at... da var det jo jeg utdannet. Ja. Så det stemmer, det. Men, innspillingen er ikke det som er verst. Det som er verst er når alt er spilt inn, og alt skal redigeres, og du skal finne musikk, og du skal dille og dalle. Da kommer det seriøse timer. Det er da du ser... tidsperspektiv i ting. Jep. Games of Simen 7. Hei Thor, Rune og Kjell Gunnar. Hallo, Games of Simen 7. Halla, halla. Hallo. Jeg liker at det står R-U-N-E på titelen. Det var en top sounds. Ja. Jeg så det selv det jo. Jeg hadde ikke spott med meg at det hadde kommet bort til caps lock, men så tenkte jeg det på gutt norsk dritig. Linn Pettersen, hun lurer på om vi kan lage en bursdagshelsning til Elvira 1. januar. Det kan vi nok prøve å få til. Det skal vi nok kanskje klare å få til, ja. Og Edvard. Mjølk og brownies, da prater vi. Det er godt. Det er kjempegodt. Topsans lager map rundt Mjøsa med mulighet for å seile skiblander, samt ta ferie over sjøen for å frakte kønn. Millionær idé. Det er det, så absolutt. Det er det. Her ringer det... Gærne traktor! En til meg som glemmer stadig av at det er streamer på fredaga. Det er han hjemme om sommeren. Ja, det er det. Jeg har sagt den, du må gjøre av vane. Gå inn på YouTube først og se om jeg er live, før du ringer. Ja. Det er lettere å bare ringe. Ja. Jeg får pitche noe til en som lager maps. Det hadde vært til noen som lager maps. Ja, det hadde vært kult, Top Sounds. Map hadde du nok klart veldig gøtt, Tomsan, men du burde fri til noen som virkelig kan å kode. Ja. Der hadde jeg startet. Jeg ville nok ha gått i den retningen jeg også, ja. Jo, gud, bi dette noe bunt! Nei, sier du det? Det skal at det hvis du skal ha inn 500, da. Ja. Jeg tror etterpå, når vi skal bort opp med noe utstyr, så hvis den sjekker siloen til den godeste Thor, så tror jeg den begynner å være ferdig i filamentet. Tror det. Ja, Akine. Neste gang får du ta telefonen og spørre om han vil si hei til YouTube. Da, det eneste jeg kommer til å høre da er bare klikk, tut, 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 tut. Han er ikke noe ferdig fan prate. Han, til å prate på YouTube, for å si det sånn. Nei, jeg tror nok ikke det. Og du, Thor? Jeg? Du var bomber, du, da? Nei! Joho! Hvor er bomberen, da? Du ligger tulper her og tulper der, og da... Er du alldeles gæren? Nei, det... Det... Du skjønner da at noen kjører jeg og plukker der du raka i sted? Det... Ja, ikke driver vi og raka noen gras.
møtte opp, så han skal ha pizza til meg da i dag. Er du så kjent? Skal du ha bak på traktoren din, du og han på massen? Nei, jeg vet ikke. Det var en som var av helten på i stad. Jeg vet ikke dere der. Jeg tror det var har rundt. Ingen peiling. Er Veghøveland er bakpå der? Åja. Oh, ja. Ja. Pizza på så... middagen. Det hørtes gutt ut. Da skal jeg ha Games of gutta går på programmering. Altså, han går på skole om programmering, sånn at han kan lage monster når han blir stor. Ja. Programmering blant yngre i dag har erfart og hørt at er faktisk en stor ting, at skolen lærer opp mye rundt det. Ja. Ja. Sjekk bilder også, er du snill, Thor. Ja. Skal gjøre det når jeg er ferdig med å presse. Du kommer der, du. Ja, Kjell, da kan jeg ta den her. Sånn. Og ellers har du det bra. Altså, du driver på det da. Jeg skal ikke si noe mer igjen nå, tror jeg. Skal la være. Skal vi se. Skal falukar, potet og pasta saus i dag? Det har du skottet, Gunn Beate. Hjemmelaget potetmos, hva skal jeg ha til det? Røkt kjøttpølse da, sikkert? Som jeg skulle svart selv. Seto gutten, ja, det er lenge siden. Det ble informert om på Snapchat, det ble informert om på heimesida, det ble informert om på YouTube. Egentlig alle plasser jeg kunne si fra på forkant at det ble borte, så det er lenge siden at FS19 mods ble fjernet. Ja, det er en god ris, ja. Det ble fjernet på grunn til at jeg måtte kjøpe veldig større pakke på den heimesida, og jeg føler for min egen del at det er en begrensning på hvor mye privatøkonomien min skal blø for at jeg skal kunne gi ut mest mulig. Ja. For det er min egen, mine egne kroner, ingen andre kroner som er inne og betaler den heimesiden. Og for å si det sånn, så er det fort gjort en 3-3,5 tusen kroner i måneden som bare farvel da. Ja. Ostepølse. Åh, det er gutt. Nå når han har Kjell Atts og korte drag, så etter jeg har tatt den siste bunten her nå, så tenker jeg kjører jondyren min hen. Gjør det du, ja. Og så skal jeg sjekke den der siloen. Sjekker du min nå? Ja. Du ligger en dag etter. Sifra da. Ja. Så du er min ferdigferment da. Så er det at cirka, ja, et døgn skiftet. Nei, ja. Skjedde nå, da. Tell uten kollisjonspunkt. Ja. Jeg skal være med å fakke over etterpå med den casen. Åh. På med cruise control, and we find the road home. Yes. Panini med pepperoni er godt, Tobsons. Det er godt, men ikke bra for helsa, nei. Games of gutta, maispøs og Olga liker du skikkelig godt. Nei, fytt i katta sin. Sånn, i hvert fall. Men i alle land. Bare stryk siste melding om kollisjonspunkt, er du snill. Ok. Du var full, du. Kjell Gunnar, nå må du konsentrere deg om å kjøre den av pressa. Skal ikke få meg til alt, du. Åh, flate, tenkte jeg. Er det ikke kollisjonspunkt på nå, er det noe? Nei. Åh, hva full jeg da. Linn, start bilen. Helsing, Thor Ekston Magne. Aha. Får du frysningen av ordet mais? Ja, så fytt i flat, ass. Tenk om det var mais på fasmofobia. Altså, det er fint lite i matverden, ass. Det er to ting jeg ikke kan fordra. Det er mais, og denne der slags fisken fra Sverige. Den der surstrømning. Surstrømning. Altså, der går grensa. Ja, det er helt riktig.
Fytt i katta sin. Nei, jeg vet ikke hvorfor, men jeg har fortalt. Det ligger noe grunnlag til den der maisgreia, men det kan jeg ikke prate om her. Nei, nei. Det tror jeg ikke passer seg. Nei. Flemming, halla! Surstrømning med surmjølk. Da har du liksom gjort det. Du kan se for deg den velta som ligger nede i magen din etterpå da, og koka. Det blir lakkfjerner det, vet du. Fytt i katta. En bemint i mais er godt. Alle har sin mening. Min mening er at mais er best egnet som grisefôr. Det beste du kan få fra mais er popcorn. Jeg et ikke popcorn heller, nei. Det synes jeg blir for turt. Ja, vet du hva? Der må jeg si meg enig, faktisk. Mr. Mikke, halla du! Nei, men halla, Mr. Mikke. Tørke og surstrømning, frokostblanding med sur mjølk. Å, fytti katta, du får liksom målt bilde her, du, nå, Tobsan. Jeg regner Picasso, han da. Ja da. Jeg vet i hvert fall hvem vi ikke skal reise på frokost, oss. Ja. Send meg adressen, Kjell, Thor og Rune, så skal jeg sende en surstrømning. Nei da, det går veldig bra. Nei, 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 nei. Altså, du kan sende til en Rune da, så han kan lage video på TikTok og legge ut at den øfner den surstrømningsboksen. Og du kan tro den hadde fått views da? Hadde jeg kommet til å elge med en gang det hadde sagt puff i det løket. Jo, da måtte jeg ha fått hør på lek, da. Hm? Jeg kunne lett fått hør på en lek boks med... Opps! Stopp! Jeg glemte meg. Jeg kunne bare funnet... Gi meg nå! Funnet ut noen jeg har her i meg? Ja. Jeg trykket på escape, din nisse. Ja. Ja, hvorfor skal du gjøre det utenfor, hva er skyld? Fordi jeg glemte meg, sa jeg! Her, de kan tette ører begge to i dag. Ja, men hvorfor skal jeg du ha skyld på Skype? Jeg har lagt opp høreapparatene mine på nattbordet! Men tror du ladet jeg hatt i bilen til søskenbarnet ditt, så jeg tror nok jeg må ta og ringe til han i dag, jeg. Røy, så for Guds skyld til å kjøre det høreapparatet der, retur til han der skakkhørte nissen! Ja, dette har gitt kjevaren med å plukke opp. Vi reiser hjem. Takk for hjelp, da. Vær så god! Vennlig, ja. Effektiv, jeg vet. Med vennlig hilsen, den gode onkel Thor. Ja, da. Ja, bilder. Vi får ta litt telefon og kjøring i dag, da, så vi får gjort det bra, liksom. Flemming Torbjørnsen, jeg bor i Nord-Norge, og skolene på Senja er stengt på grunn av at det er så mye snø og vind at nesten alle veier er stengt. Oi. Da er jaggu nok snø og vind nå da, da. Så der du, det var nice. Flemming, hallo Rune, hold deg unna bakluka til Thor. Det var New Holland, var det noe du hadde eget, eller er det noe du ikke eget, Tobsan, eller var det noe på jobben til noen? Surstrømning, kokt i sur mjølk, og fytt i katt. Barndomstraktoren din? Ah, jobben til fatteren, var det sadde. Stemmer. Det er dekka, bare slik jeg har funnet. Rune, hold avstand fra Thor. Jeg skal prøve. Sånn, ja. Kom den ute ved jogger, skal du være glad for at jeg førte meg i spilen. Først jeg ikke satt klart, og så kjøre til sies. MF5445 og MF5610 er også barndomstraktorer. Og det er kult. Det er det. Virkelig, Tobsan. Sjekk blindesona, ja. Det er glatt, Dotten. Sånn! Ja. Fant du noe mølt inn i det?
da. Thor, ikke la Rune kjøre Lada. Nei, du vet jo hva, det har jeg lært til sjuen og sist, at det er det dummeste påfunnet å lete han for løte å gjøre det. Gikk bra da, da. Thor, hold avstand til Rune. Ja. Tok seg en tur i skauen da, da. Det gjorde han. Ja da. 60-40 elektrokommand elite. Det blir jondier det. 60-40. Åh, Top Sounds. Åh, huet mitt. Kan du få lada telefonen min nå? Det irriterer meg at både med Massi og Jondir og til med Ursus, vet du. Hele fordømte suppekompaniet har i en eller annen tidspunkt i verden hatt samme nummerering. Mm. Skal jeg ringe doktoren? Åh. Oh. Ja, han gjør det, Games of gutta. Det blir ødelagt uansett. Fy flate, første dagen. Eon... Død? Rune hadde disse lada våre. Død? Ja? Dette har vi pratet på. Cruisekontrollen min går ikke til. Nei, men i alle land når det ikke er sånn. Oh, sånn, ja. Ha det! Åh, jeg holdt på å få jo virkelig fart i blodpumpa der i dag. Ja da. At jeg fikk kjørt på deg da, det er fortsatt ikke min skyld. For at du driver og bråbremser midt i vegen, det kan ikke jeg noe før. Var det det som var historien din nå? Den gangen så var det da at, skal du bremse så får du investere i bremselys på bilen din, for det har du ikke. Så gikk det et par episoder lenger frem. Ah, du hadde bremselys. Jeg var så bremselys på Naladaen min, vet du, at det lyste opp hele veggbanen din bak meg, og så, du har ikke bremselys. Nei. Jo, gud. Åh, den første stjernesmelen den dagen, altså, han... Altså, da, åh. Oh. Jeg hørte kassa til den godeste jorda et skikkelig nedkakk bak meg. Og så sa det bare, ba-da-ba-bam! Og jeg tok denne svingen her i søt. Det er da! Traktoren min! Sånn, måtte rett ned slik kugjerde. Forbaskade sopphuet, såg du kjørte tomme traktoren min. Åh, et nytt lødd. Ja, nå kommer jeg her med den andre traktoren min, ikke sikt på den, er du snill. Siloen min var ferdig fermentet, 100%. Sånn, jeg fikk den der, jo. Da lugger greit. Det var en god autosave. Viktig å få testet bremser, vet du, Rune, skriver Mr. Mikkel. Det var han nå der, da. Du skal jo ha på lyset. Hæ? Skal du lete av lyset står på casen? Står det på lys på den? Ja, ta det til du, Kjell, og så kan du komme opp med krona. Skal jeg vaske deg? Det er ikke noe nytt. Jeg så. Så her, vet du, her står stakkaren ubrukt. Den har ikke lastapparat, bare fronthydraulikk. Nå skal vi gjøre det litt spennende for en Thor når han skal ha ut at bunntenger neste gang. Det? Ja. Hva sa Bjørn? Nei. Du kommer til å bli imponert, Thor. Åh. Er det da jeg skal si det en første gang for alt? Stopp da! Nei, men kom nå hit med den maskinen! Sånn! Nå må jeg faktisk få lov til å skryte litt av meg selv. Jeg håper jeg aldri rykker. Og du driver på, hvor det er. Nei, jeg fikk jo en Kjell Gunnar i type kronemaskin. Tredd du langt type trynet. Det er ikke ofte hun ser innvollen på den maskinen der, men hun gjorde det nå. David Gjelland, Green Valley, Nebraska, 4x4, modup.us map, står i beskrivelsen, tror jeg. Skal jeg gjøre det hvis ikke jeg har klart å fjerne det. Det kan hende at jeg har gjort, for jeg gjorde dem på beskrivelsen i dag, når jeg tenker mye om. Stå i ro nå, da! Sånn, du dytter den marsjen, da er du da.
Jeg prøver å vaske det loddet der! Her, nå kan du ikke surre, skal jeg vaske pressa mi. Den som kjører jondyren min får bant av steikepanne i kveld. Uff, oi, sånn! Jeg trenger et nytt framhjul på den der njålen her. Ikke drukne i den fiskedammen da. Nei, jeg holdt på og ble offer for det, sånn. Nå skal vi få vaske en traktor som står i ro i hvert. Ja, men det var ikke skylda mi. Jau da. Det går an å få gjort noe med det. Dø? Nei, dø, dø, dø! Ja, du skal vaske løpet! Ja, men du må vente til jeg er ferdig med jondyren da, din gamle piperenser. Det var du som klaget for at du ikke fikk vaske etter løpet. Nå tar vi én ting om gangen. Først så tek vi jondyr og presse, så tek vi New Holland og løpet til løpet. Her ser dere folkens kontor må streame. Nei, nei, Siri, gå bort. Ha det bra, gutter. Sverige kaller. Det er varmt og rekst om, Magne. Ha det, ja. God tur. Håper alle fikk på seg kleaten til sjuende og sist, da. Ja. Åh, kjør UTV, du har kjent for deg. Jo, hvor går du unna? Har ikke du allerede fått rune på kroken, da, Thor? Det er varmt opp, sans. Sånn, nå er det regnet. Morgen, morgen. Hvis de ikke sitter og holder på med koding for å kunne pakke inn halmballer. Ja, det er veldig... Skulle du ikke vaske etter løddet nå, da? Jeg har gjort det da, har du ikke sett på skjermen din? Nei, for jeg sitter og leser. Thor, passe seg, for nå kommer jeg. Ikke kjør på nyvasket traktoren min. Ja, det kommer an på om du stopper midt i veggen, da. Åh, jeg må ringe ned til kjæringa di, og få ut og sende deg på synsam. Jeg skal vare med, nei, men du er jo så... Sånn, ja, da tror du maskinen, den er ikke noe mer. Du er jo så gøtt i pjåret, du vet du, du får jo god rabatt der du kommer på. Jeg skulle ut og si at du kunne vare med herte på deg brillene, men... Kommer på at det er jo aldersrabatt. Du får jo god rabatt. Ja, men jeg trenger deg fortsatt ikke, vet du. Og det kan man diskutere, ass. Er det å havne nå? Hadde du hatt porten nå, ja? Ja, skulle du inn du også? Ja, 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 ja. Åja. Jeg tenkte det er lurt å sette den av traktoren litt trygt. Så jeg tror jeg setter den i den avløpet her. Jo, gud, hadde du vel grom lyd i han her, Jon? Ja. Hør nå. Skikkelig oppstartslyd, da. Ja. Du! Hei. Nå går døra att om 3, 2, 1. Skulle lage skuffe med SMS-feste, tenker jeg. Jogge, hva? Det hakker før. Sånn, nå står den Rune att i verste. Hei! Sånn, ja. Åh, oi, det var moro, og det har vært mye rart i dag. Men da vet vi det da, folkens, at om mandag, da blir det oppstart med dyr her hos meg, da kommer det kyr. Så da kommer det 120 kyr. For vi skal smikke fullt det kyrfjøset her, og så skal vi smikke fullt det kyrfjøset der, så vi starter med kyr da. Og så etter vi har gjort det, så skal vi gå over til Mr. Nøff. Ja, du! Mm? Vi har jo skippet døgn ut av følge med maten til sauen min. Jeg har ikke kommet ned på halvtomt da, jo. Nei. Så det går. Nei, men ja. Gris, ja. Kyr. Og så skal vi lage... Jeg er litt usikker på hvor jeg skal ha det hen. Altså, jeg setter opp denne der... Jeg kaller det for flyhangaren min. Den setter jeg opp for å kunne ha ferdig fullfor i. Men her, Volvoen og denne der casen står, der skal det komme sugarbeet.
Så jeg tror vi dessverre må lage et slik dere søkk i bakken med tak over, så det blir sånn alle type bakkesilo med ferdig fullfor i. Så det er noe som ordnes. Så det er en del som skal stå klart til om mandag, så det blir noe endring i forhold til hva du ikke har huksatt og garn nå i dag. Tor, kan man kjøpe meis til deg julegave og nødbluss og ost til runde? Nødbluss tror jeg det er litt vanskelig å anskaffe slik utover det blå her i Norge, men får du tak i nødbluss, så tek sikkert noen imot han. Å ja da! Alla, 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 alla. Men jeg har sagt det slik før at er det noen som på døde liv vil gi noen julegave og slik, så tek meg imot, men vi oppfordrer til ikke å bruke penger de kast på hus da. Det, ja. Bruk det på de kan selv og familie i jula. Ja. Men eventuelt ting som kommer blir tatt imot med takk. Mm. Hvis vi ikke gjorde, jeg kan lage hele sånn. Der av nødbluss, ja. Jeg bommer akkurat på huset med. Det gjorde du. nå er det jo slik at den som går inn for å prøve å finne adressa mi, det er jo ingen hemmelighet lenger, for den, ja, det er jo bare å søke Games of Thor AS. Ja. Så det er ikke noe farlig lenger. Tenkte jeg skulle kjøpe dere høreapparat, ja, mister mikken. Ja. Skal du stå baki? Stå baki, ja. Hadde dere vært passasjerskip der, kar. Å, du berette, han er inne i stolpen, du har kjent. Ja, men i stedet for at vi skal sitte her nå i, hva skulle du si om halmpakkingen igjen, Thor? Jo, det er bare filtype. Ja. Kun der du trenger å endre, legge til filtype halm, så er det gjort. Ja. Og glass. Du må ta kode opp der, vei. Nei, ja, du må inn i XML. Det er ja, bare, ja. Bare inn i XML, filtype, legge til halm og eventuelt høy. Det er ikke noe mer du trenger. Nei. Les bøken, er du grei? Tobsound. Du får betalt minus 61 kroner for tur på Skiblandertår hvis det er alt du ser at mat. Den dagen jeg kunne ha tjent peng på å være gammel, jo hadde det vært bli, ja. Nå skal jeg være gammel med stil, for å si det sånn. Men ja, det jeg skulle si, det er vel ikke nødvendig at vi sitter her og tomprater nå det siste minuttet, så jeg tenker vi tek helgen nå. Yes, det tror vi. Og så kommer jeg tilbake satt. Mondag klokka 00:00. Så da skal han Rune og Kjell Gunnar få løte å si ha det bra og god helg. Ha det bra, god helg. Ha det bra og god helg. Yes, god helg til alle. Kos dikkene, bruk tida med venner og familie, så håper jeg at de kan få en fantastisk helg, og at vi ser at rett etter dem. Så der, ja. Så med at huset til en Thor går i 1000 knas, så tror vi må si takk for i dag, og så se oss med neste gang. Ha det bra!